Okej, okay, då må du liksom passa på att testa nu idag. Så det är en god mix. Vi får ta det lite som det kommer. Christian och Kim tar spørsmål på slutet av sina föredrag och så må dere gärna kasta dere in i paneldebatten när den börjar efter vart. Men först så är det vill jag ge ordet till Kim. Varsågod. Tack. Jag har ljud, det har jag. Så jag klarar att få till Där ska vi se. Sånn, ja. Tusen tack till Fredrik Graver från Sefima för invitationen till att presentera mina arbeten och tankar, kanske först och främst inför temat idag. Låt mig starta med att fortelle lite om mig själv och några av de projekten jag gjort som på något sätt sätter de senare arbetena i lite kontext. Jag är då utbildad civilarkitekt vid Arkitekthögskolan i Oslo och University of Houston. Jag har jobbat med kommunikation och design inför arkitektur och underhållning i nästan ett kvart århundrade. Jag kallar mig själv en CG-generalist eller computer graphics-generalist och har sån sett varit involverad i många aspekter vid produktioner som involverar historieberättelse. Jobbat med manus, design, 3D-modellering, ljussättning, VFX, klipp, film och regi. Och visuell historieberättelse genom design och bilder är på något en röd tråd som exemplifierat genom den illustrationen för rutor där jag både designat den nedgången och lagat illustrationen. Genom bakgrunden min som arkitekt och med kunskapen min om 3D så har jag också jobbat med lite andra ting, sånt som att designa ett virtuellt set eller en scenografi för en musikvideo som denna här för September I Can't Get Over. Lite inspirerad av Star Wars. Och de sista 7 åren så har jag jobbat mer med interaktiva applikationer som AR som visst här, DNB-byggene i Barcode. Også spillingene 3D for arkitektur, industri og underholdning. I 2011, 12 og 13 så gjorde vi sammen med et lite team i det som heter Placebo-effekt, sammen med Try, 2 AR-apper for tiende. Og denne siste her ble svært populær, eller begge var ganske populære, over 100 000 nedlastinger. Her kunne man fargelegge sin egen gård og interagere med de 2 små kuene. Jeg startet med VR i 95 i Houston, men så slapp jeg det fordi det var ikke modent. Nå da jeg etter nesten 20 år ser en Oculus DK1, så bestemmer jeg meg egentlig for å satse 100% på virtual reality igjen. Så i 2013 og 14 så veileder jeg 2 studenter fra Westerdals, nå Høgskolen Kristiania, i deres hovedprosjekt. Og de utforsket historiefortelling og gamification for å kommunisere arkitektur i dette prosjektet. Jeg har også en deltidsstilling som fremtidspilot i Kulturtanken. Og der jobber jeg med å prototype og råde innenfor XR-teknologier for kunst- og kulturinstitusjoner rundt omkring i Norge. Jeg vil tro at de fleste som er her har en grei oppfatning av VR, hva VR er for noe. Men i forhold til de diskusjonene jeg skal ha etterpå, så har jeg likevel lyst til å bruke et par minutter på et par definisjoner. Ken Perlin er vitenskapsmann og professor ved New York University i USA. Han sier at vi alle er interessert i VR, men vi kaller det ikke nødvendigvis for VR. Hva mener han med det? Jo, han mener at vi mennesker har brukt et hvert verktøy som vi har for hånden til å utforske det vi har i hodene våre og kunne kommunisere det med andre. Det startet med hulemalerier i Lascaux. Det beveget seg til maling, noveller, teater, film, dataspill, og VR er den nyeste teknologien for dette. Den kjente VR-kunstneren Kevin Mack sier at, og jeg siterer, «The fundamental innovation of virtual reality is spatial presence, the sensation of being present in a place».
Og det noe som nesten umulig å forklare og må oppleves for at man egentlig skal forstå det. En annen måte å snakke om VR på gjennom dette diagrammet. Det en tredimensional taksonomi av David Seltzer. Det som jeg synes så fint med den, at det forteller oss hvor langt unna vi å nå og utnytte potensialet i VR. Og det mange utfordringer med VR, men kanskje en av de største i dag det som kalles autonomi. Det vil si at objekter og miljøer inne i VR-opplevelsen intelligente. De kan oppføre seg realistisk innenfor det universets regler. Interaksjon. Du kan interagere med ting, det også en utfordring, men på presence-delen så har vi jo i dag en ganske grunn følelse av å være til stede som stort sett går på synet og hørselen. Alle de andre sansene på en måte ikke til stede. Historiefortelling, det ligger dypt i hva som betyr å være et menneske. Og det også nært knyttet til utviklingen av formidlingsteknologiene. Kent Perlin påpekte at VR det siste av disse. Men jeg tror vi bør trekke veksel på mange av de tidligere teknologiene. Fra hulemalerier i Lascaux, 17 000 år før Kristus, til oppfinnelsen av det greske teater, som muliggjorde at tusenvis av mennesker kunne høre fortellingene fordi det var god akustikk, til oppfinnelsen, eller snarere sagt gjenoppdagelsen av ettpunktsperspektivet, som i renessansen muliggjorde mye mer realistiske bilder, til demokratiseringen av det skrevne ord med Gutenbergs trykkpresse, og fotografiet som etter hvert ga oss alle mulighet til å fange viktige øyeblikk og historier på film, hvor kinofilmen i det forrige århundret ble det fremste kulturmediet og muliggjorde historier som var større enn virkeligheten. I dag det videodataspill som det dominerende mediet innenfor underholdningsindustrien. Noen kjenner kanskje dette spillet. Det laget av Valve. Og det som Valve gjorde var at de klarte å lage videospill til mye mer omsluttende og følelsesmessig komplekse fortellinger, fordi de sluttet å bruke det som heter cutscenes. Alt skjedde i sanntid. Og Valve i dag et veldig interessant selskap å følge med på, både innenfor utviklingen av hardware og software. Jeg tror at, og andre gjør det med meg, at inntil videre så vil VR-narrativer være en hybrid fortellingsform som på en måte låner og bruker elementer fra de andre formidlingsformene. I den boka så sier art director Mark Cordell i Holmes i Pixar at citat, "It's a merger of different storytelling disciplines. A whole new art form or storytelling form that's going to be a combination hybrid of these things in some sense and still undefined combination." Og nettopp det at det udefinert synes jeg spennende. Det gir alle oss som jobber i feltet muligheten til å være med og definere det. Hvis dere husker, så sa jeg at definisjonen av VR, en av de i hvert fall, følelsen av å være et sted her og nå. Og det står jo i kontrast til definisjonen av historiefortelling. Fordi historiefortelling en formidling visuelt eller gjennom ord og lyd av noe som har skjedd. Derfor det flere som bruker begrepet story living. Fordi de mener at man kan ikke snakke om fortelling fordi det noe som skjer nettopp her og nå. I VR-opplevelser som har større grad av interaksjon, særlig der man gjør ting med hendene, sånn som her, så blir ofte handlingene dine viktigere enn fortellingen. Hvis det motsatte tilfellet, så kan man miste fort følelsen at man til stede. Det en slags balansegang på en knivvegg mellom fortelling og interaksjon, som det ikke så veldig mange gode svar på egentlig enda. En annen forfatter, Craig Caldwell,
sier i boka Story Structure and Development at det kun to måter å fortelle historier på VR, og at 360 video ikke en av de. Men det betyr i så fall at de prisvinnende VR-opplevelsene til blant annet Felix and Paul og Google som benytter seg av 360 videoanimasjon ikke kan kalles narrative fortellinger. Caldwell mener at for at det skal være immersive VR, så må man både ha det taktiske og strategiske interaksjoner. Sånn jeg forstår det, betyr det at brukeren eller seeren må kunne interagere med ting som rundt seg i nåtid, men også gjøre handlinger som påvirker og kanskje endrer verden og historien på lengre sikt. I denne presentasjonen vil jeg kun snakke om og ta for meg interaktive narrativer. Det betyr altså at du, seeren, spilleren, brukeren, har mulighet til å interagere med verden på en eller annen måte, og verden responderer tilbake når du gjør noe. Det betyr som oftest at vi har hender i VR-opplevelsen, men ikke alltid. Så for å gå litt tilbake til denne David Seltzer-kuben. Sann VR mener Caldwell ikke finnes enda. Det kan jeg være enig i, for der må brukeren kunne endre nesten alt i verden, og ergo vil vi måtte være svært nær gralen, altså det øverste hjørnet i denne kuben, hvor alt autonomt, all interaksjon mulig, og du har alle sansene. Hvis vi skal se i krystallkula etter Caldwells True VR, så tror jeg vi finner noe som vil minne om tv-serien Westworld, dersom det var VR. Det et fotorealistisk, interaktivt, simulert verden, hvor både mennesker, dyr og ting oppfører seg realistisk i forhold til fysikkens lover. Vi vil trenge kunstig intelligens, maskinlæring og en avansert form for menneske-maskin-grensesnitt som tillater oss å lukte, smake og smertelig føle på kroppen kulene fra omgivelsene og karakterene. Det veldig langt fram dit. Dersom vi aksepterer Cordell Holmes definisjon av VR-historiefortelling som en foreløpig hybrid fortellingsform, så tror jeg at appropriasjon blir et viktig grep for oss å forholde oss til. Hvis vi ser på historien, så har vi sett mange eksempler på hvordan man låner og transformerer uttrykk fra tidligere og eldre teknologier og kunstformer inn i nye. I Sleep No More, som det som kalles immersive theater, kan publikum fritt vandre rundt. De kan velge hvilke settinger de vil se på, de kan til og med interagere med props, men de kan ikke interagere med skuespillerne og har heller ingen påvirkningsmulighet for historien. Det her veldig likt det som man kan oppleve i VR-opplevelsen The Invisible Hours. Der seeren, eller brukeren, eller spilleren også usynlig, men har friheten til å følge og observere de ulike karakterene, og også fritt utforske huset, hvor målet å finne spor, finne ut hvem som morderen. På samme måte som man etter oppfinnelsen av film lånte teknikker og metoder fra teater, bruker vi grep fra film i VR, akkurat som spillene gjør det. Og de første filmene var jo nettopp live stage show, filmingen av en scene. Og det tok lang tid før filmen fikk sitt eget språk og sine egne konvensjoner. Og selv om endringene innenfor VR skjer mye, mye raskere i dag enn i filmens barndom, så har vi kommet veldig, veldig kort. Mange VR-opplevelser i dag spectacles. Jeg har ikke noe godt norsk ord for det, men det altså type opplevelser som på en måte ikke inviterer til gjentagelse. Jeg tror vi kan lære en del av stumfilm, hvis evne til å fortelle en historie primært skjer gjennom handling og visuelle virkemidler. Skal du bli en god regissør for VR-opplevelser, tror jeg du raskt bør bli en god scenograf. Det fordi i VR så billedlig talt trer vi inn i scenen, og vi gis ofte tid til å utforske den. Vi kan plukke opp ting, vi kan se på de. I VR har man mye mindre sjanse til å styre seeren akkurat dit du ønsker enn man har i film. Men hvis du legger historiefortellende elementer i omgivelsene, så øker sjansen for at seeren beholder og innlevelsen og forstår mer av historien din. Spesielt i science fiction og fantasy-filmer spiller omgivelsene stor rolle, og i noen filmer som Minority Report har verden faktisk blitt utviklet og designet før eller parallelt med manuset.
Scenografi viktig for film for å bygge opp om historie og karakterer, og enda viktigere i VR, fordi, som jeg nevnte, seeren eller spilleren har mulighet til å studere ting i detalj. Du har ikke råd til å putte tilfeldige duppeditter inn i en VR-scene, for i verste fall så vil de fortelle feil historie. Fornøyelsesparker jobber mye med worldbuilding eller bygging av verdener. Og antageligvis ingen bedre på dette enn Walt Disney Company med Disney World og Disneyland. I disse parkene så omgivelsene og i stor grad arkitekturen og opplevelsen da mellom attraksjonene minst like viktig som selve ridesene eller attraksjonene. De ulike områdene i Disneyland, som Star Wars Galaxy's Edge, helhetlig omsluttende, og det full av visuell historiefortelling. Når jeg nylig var der, så var det påfallende hvor mye bedre omgivelsene fungerte som historiefortelling gjennom miljøet enn den faktiske riden Smuggler's Run. Og den var i enda 90 minutter lang kø. Den fungerte veldig dårlig fordi den opplevdes som en tvangstrøye som ble puttet på oss, og våre handlinger med å trykke på noen knapper for å skyte noen lasere, følte vi de hadde overhovedet ingen påvirkning på historien. På samme måte som spill har lånt begrep fra arkitektur og urbanisme som landemerker kan orientere seg etter, kan man i VR dra nytte av de samme teknikkene for å lede seeren, spilleren, gjennom historien eller fra scene til scene. En forfatter som heter Kevin Lynch diskuterer dette i boka «The Image of the City». Han sier at stier det som knytter ulike steder i en by eller en interaktiv opplevelse sammen. I spill og interaktive opplevelser som molekylære, så knytter de viktige områder for opplevelse sammen og gjør det enkelt å finne veien mellom dem. Kanter ifølge Lynch grenser som ikke skapt av stier. Det lineære elementer som skaper overganger fra et kontinuerlig område til det neste. Og kanter kan være fasader, byvegger, men det kan også være da et skogbryn som her, som viser at området har endret karakter. I spill brukes dette ofte til å markere overgangen fra et område til et annet, hvor enten en ny type fiender finner seg, eller andre typer utfordringer kan utforskes. Noder eller kryss i byer kan være lokasjon for et landmerke, eller være en kanal for ulike stier til ulike mål. Her må du da velge hvor du skal gå. Og distrikter beskrives som deler av en by som den som observerer byen trer inn i. De har en form for identitet, en identifiserbar karakter. Og når spilleren krysser en kant, så går hun inn i et nytt distrikt. Dette veldig tydelig i et sted som for eksempel Disneyland. Man går fra Tomorrowland og inn i Fantasyland. Videospill som Destiny 2 eller Mass Effect, Titanfall, Red Dead Redemption og The Witcher, med mange flere, har interaktiv historiefortelling. Det blir mer meningsfylt å forsvare dette tårnet når du har blitt kjent med karakterene og vet hva som står på spill. Med Fallout 4 VR og Elder Scrolls VR Skyrim har Bethesda befestet sin posisjon som de som lager store historiefylte VR-opplevelser som ligner det vi er vant med fra AAA-spill. Problemet bare at fordi kostnadene så enorme for å utvikle sånne verdener, og VR-markedet forsvinnende lite sammenlignet med PC- og konsolmarkedet, så kan man ikke forsvare å lage sånne storslåtte opplevelser. Den eneste måten man kan gjøre det på, å konvertere eksisterende spill til VR. Problemet med det at blant annet bevegelsesmekanikkene som man har veldig ukomfortable og skaper simuleringssyke. I den motsatte ende, hvis man lager enklere opplevelser, sånn som Batman Asylum VR, så interaksjonen svært begrenset, og det blir en tvangstrøye. Hvor og hvordan du bruker de tre leketidene du har til disposisjon, batarangen, skanneren og en grapnelpistol, veldig begrenset. Siden verden og karakterene rundt deg så rigide og ikke responderer på det du har lyst til å gjøre, så detter man ut av opplevelsen. Sånn sett så blir dette et eksempel på en av de største utfordringene ved design av interaktive VR-opplevelser,
mangelen på mer autonome omgivelser og karakterer. Jeg vet ikke om det noen her som spiller levende rollespill, men jeg var nylig på et live. Det var for første gang. Og der det ingen tilskuere, kun deltagere, og alle har en aktiv rolle. Og rollespillet skiller seg fra skuespillet ved at det rollens dialog og handlinger ofte blir improvisert der og da, gjerne innenfor et rammene til et scenario. Hvis man skal transportere det over til VR, så får man en del utfordringer. Primært at det krever mye tid til forberedelser hos de som skal gå inn og ta disse rollene. Og også at det veldig få brukere relativt sett online som kan være med å spille. På sosiale VR-plattformer som VRChat og Rec Room, som vist her, ser vi antydning til det som kalles framvoksende narrativ, eller emerging narratives. Her har brukerne selv designet verden, og det ganske løst hva som skal skje inni der. Når du kommer inn dit, så skjønner du fort at du må enten ta rollen som bad guy eller good guy, eventuelt snike deg rundt som et ullteppe og ikke syns, hvis du skal ha noe håp om å overleve særlig lenge. La oss nå snakke litt mer om arkitektur og miljøpsykologi, eller environmental psychology, som det heter på engelsk. Innenfor dette fagfeltet så studerer man hvordan omgivelsene påvirker oss, våre følelser, våre tanker og våre handlinger. Ulike omgivelser vil påvirke oss forskjellig, og har vi kunnskap om dette, så kan vi bruke det til å sette brukeren, seeren, spilleren i spesifikke sinnstilstander i en VR-opplevelse. I mine egne design, sånn som dette hotellet fra Risør, så har jeg alltid likt å bruke kurver, og det kan hende at det sånn at mennesker generelt foretrekker omgivelser som har mer avrunde former enn rettlinjede former. I en studie fra 2011, hvor effekten av avrundede og rettlinjede møbler på menneskets følelser, fant man at, citerer, curvilinear settings elicited higher amounts of pleasant, unarousing emotions, such as feeling relaxed, peaceful, and calm, than the rectilinear settings. Om dette medfører riktighet, kan vi designe omgivelser til historiene våre som vil kunne gjøre at de som opplever miljøet er mer rolig og mer avslappet. Men samtidig, hvis vi skal lage noe som er mer høyere spenningsfelt, så kan vi gå motsatt vei. I en annen studie fra British Columbia i 2009 så man på hvordan farger påvirket menneskets handlinger og tankesett. Man puttet en haug med folk inn i noen rom som var røde, noen som var blå, og så ga man de oppgaver. Menneskene i de blå rommene gjorde det dårligere på oppgaver som krevde korttidsminne, men mye bedre på oppgaver som krevde fantasi og kreativitet. Og ifølge forskerne er det fordi at blå trigger assosiasjoner til himmel og hav. Når vi tenker tilbake på en opplevelse på en strand, fungerer det som en slags mental avslapningsøvelse, og den gjør oss rett og slett mer oppmerksom på mulighetene som finnes i vår egen fantasi. Så da, skal jeg snakke om et lite prosjekt jeg har gjort. Et lite norsk selskap som heter HoloCap, som tilbyr volumetrisk opptak av mennesker i sanntid for VR og AR, ville ha en demo. Og jeg designet et rom til denne demoen som var inspirert av Matrix-filmen, hvor Neo kjemper mot Morpheus. I min design er imidlertid en litt større arkitekturreferanse som er litt mer moderne da, med det skandinaviske, japanske, i kurvet betong og japanske shoji-dører og kinesisk kunst på veggene. Lyssettingen er diffus, og den gjør det veldig behagelig å oppholde seg i rommet. I tillegg så var det enklere å få lyssettingen til å matche opptakene på karakterene. Skala. I VR så spiller skala og gjenkjennighet på elementer en stor rolle, akkurat som de gjør i virkelig arkitektur. Og det kan vi bruke for å påvirke brukerens eller seerens sinnstilstand. Hvis du ønsker at noen skal føle seg liten og uanselig, så kan du faktisk designe høye dører og et svært høyt rom.
I det rommet, dette rommet, så skaper jeg en motsatt følelse ved at den lave himlingen rundt tatami-mattene gir en følelse av trygghet, som igjen en referanse til refuge prospect-teorien. Du kan kanskje tro at man ikke trenger dører eller vinduer i VR. Men selv om seeren ikke bevisst tenker over det, vil et rom uten en utgang, uten et vindu, uten en dør, gi deg følelsen av å være fanget, og sånn sett gi assosiasjoner til et fengsel. Det ønsket jeg ikke å ha, så jeg designet en rekke sånne skyvedører i dette rommet. Rommet har en liten grad av mystikk, og det var fordi den opprinnelige ideen var at wushu-artisten skulle sånn, med en sånn der ninja komme til syne på magisk vis ulike steder, og for å bygge opp under denne følelsen av at det er noe magisk til stede, så er det noen veldig abstrakte, svake skygger som kastes på disse shoji-rispapirdørene. Og det store kunstverket som er til venstre svever tilsynelatende over gulvet. Jeg har også brukt kunstverk i form av piktogrammer som viser wushu-positurer drapert på store skyvedører, som sammen med kampvåpnene illuderer til et rom for å lære kung fu. Ja, jeg ser at jeg er litt, kommet litt kort, men vi får se. Lyd og musikk i VR for navigasjon og følelser. Hvis du plasserer lydkildene i rommet, så vil det være effektiv måte å navigere for brukeren på. Og hvis du i tillegg tenker på at rett musikk vil som for film og spill bygge opp under seerens emosjonelle tilstand, så er du et godt stykke på vei. I 2015 så hadde vi et valgemne på Høgskolen Kristiania, og da en av studentene våre, finske Emma Valki, gjorde et veldig spennende prosjekt, synes jeg. Musikk var tema, og hun valgte King Cruel's Lizard State som utgangspunkt. Låta handler om et kjipt, giftig kjærlighetsaffære mellom to mennesker, hvor sangeren føler at han er fanget i en lizard state. Og musikkvideoen er sort-hvitt og låner mye tematikk fra skrekkfilmer. I Emmas opplevelse er vi fanget i et låst rom med et bord foran oss hvor det står en lapp. Do not answer the phone. Telefonen ringer. Merk at vi ikke har noen hender i denne VR-opplevelsen, så jeg kan ikke gripe ut og ta etter telefonen. Det banker på døra. Hva gjør vi da? Vel, når du banker på døra, da ser man jo gjerne bort mot døra. Fortsetter å ringe. Og så slutter å ringe, og det slutter å banke. Så de aller fleste vil da se tilbake på bordet, og der er det jaggu meg noen som har tatt av telefonrøret, og det har kommet en ny lapp på bordet. Du vet ikke når du skal stoppe. I historien til Emma så lar hun ting skje i rommet når vi ser bort fra området hvor hun ønsker å endre scenen. Noe som skaper en skummel stemning, og hvor unormale ting skjer utenfor vår kontroll. Muligheten til å endre verden avhengig av hvor brukeren ser, er unikt for VR og et meget kraftig fortellegrep. I 2016-18 jobbet jeg delvis i The Future Group, og et av prosjektene jeg gjorde var en mini-VR-teaser for Lost in Time TV-showet. Og her regisserte jeg, produserte jeg, designet jeg en MVP, altså en Minimum Viable Product, basert på 360-animasjoner fra Unreal-scenene til TV-showet. For å sette seerne i rett stemning fikk vi komponert en musikalsk intro basert på det som var brukt på TV. Det her er vel det klippet som er i venstre kanalen som må pannes. Her har jeg bare klippet sammen noen elementer av de tingene som var inne i VR-opplevelsen, så det er på en måte ikke den helt riktige opplevelsen du ville ha i VR. Welcome to a sneak peek into Lost in Time.
a first-of-its-kind entertainment format on TV and mobile devices. This VR experience is merely to give you a brief glimpse into this world. If you want to play and compete for fantastic prizes, please download the Lost in Time mobile app. You are now standing in home base. For TV contestants and mobile players, this is the entry point to six amazing eras. The Roaring Twenties, Ice Age, Wild West, Jurassic, Space Age, and Medieval. If you look over here at the castle, you can visit the Medieval Age. And over here, you can enter the Wild West. I opplevelsen så brukte vi det som kalles gaze-based interaction, eller blikkbasert interaksjon, hvor det holdt at brukeren så på disse områdene, og så trigget det en aksjon da, som må komme eller teleportere til et annet miljø. I tillegg til en programmerer så hadde vi lyddesigner Gullik Gulliksen, og han designet da omsluttende lydkulisser som skulle gå sammen med hver animasjon, sånn at vi da hører damplokomotivet, kråkefuglene og ja, noen klapperslanger og litt forskjellige ting, og vinden som suser. Den andre omgivelsen vi hadde var fra middelalderen. Der er det også den samme type lydkulissedesignen da, som gir deg en forsterket følelse av å være i det stedet. Og det dere ser her er da en mono 360-panorama. I opplevelsen så var det stereopanorama, så det var, man følte i sterkere grad at man var til stede. Jeg skal bare kort si litt om denne, ikke vise traileren i og med at jeg har dårlig tid, men et annet veldig godt eksempel på bruk av lyd i forhold til historiefortelling er i VR-dokumentaren Notes on Blindness. Og det er lyden som spiller førstefille inn, ikke grafikken. Den tar utgangspunkt i lyddagboken til John Hull, som i det han begynte å bli blind og akkurat skulle få en sønn, så følte han måtte snakke om det veldig traumatiske som skjedde da. Skal vi se. Hopper over den nå, ja. Dette her er en VR-opplevelse som dere kan selv prøve hvis dere får tilgang til en Oculus Rift. Og den vant nylig Immersive Best of Show på SIGGRAPH. Og synes jeg er et veldig godt eksempel på hvordan man kan lage en interaktiv narrativ i VR. Den er laget av Baobab Studios, som også har laget veldig mye andre ting. I denne opplevelsen så spiller du en astronaut som ikke er så veldig kvalifisert. Du er romspeider nummer 817, og du krasjlander romskipet på en planet. Mystisk planet. 300 lysår fra jorda. Du har ikke noe lys. Det er mørkt, men du har noen brennende kubber, så du lager et bål. Heldigvis så er du ikke alene. Du har en robotvenn. Og denne robotvennen gir deg mat og informasjon og holder deg med selskap. I Bonfire så brukes spesialkomponert musikk til de ulike scenene til å sette deg i rett stemning. Er det noe som morsomt skal skje? Er det noe skummelt som skal skje? Og det funker litt sånn som på film. I tillegg så er det en smart bruk av diegetisk lyd, det vil si at du kan se lydkilden i form av denne radioen her, som du også kan sitte og stille litt på selv. Da er det forskjellige typer musikk. Genre, avhengig av hvordan du stiller. Regissør Erik Darnell beskriver det som en historie med forgreninger av følelser, hvor dine handlinger påvirker forholdet til de andre karakterene. Ute i mørket er det noe skummelt nå, men mer enn det har jeg ikke tenkt å si. Hva er så utfordringene videre? Hvis dere tenker tilbake på dette diagrammet, så er smarte karakterer noe som vi trenger. Og Wolves Are in the Walls er enda ikke tilgjengelig for publikum, men jeg har sett den, og den peker på en måte framover i forhold til intelligente karakterer som vi kan interagere med. Kan heller ikke vise den. Det andre jeg tenker på er sosiale historier, hvordan sosiale media, sosiale VR-opplevelser kan gi oss
ting vi kan oppleve sammen, og noen av de kuleste opplevelsene jeg har hatt har vært sosiale. Og det tredje location-basert VR. The Void en startup i USA som har lagd samarbeid med ILM, og de har en opplevelse hvor du ikke bare hører og ser Star Wars-universet, men du føler det fysisk på kroppen, og gulvet rister. Du kan til og med kjenne varmen, og det lukter faktisk brent. Så på samme måte som i gamle dager dro på arkadene for å spille det mest avanserte innen VR, så må man i dag VR til VR-arkader, og sånn som her i dag, til fysisk til stede for å oppleve det råeste innen VR-kunst. Og da vil jeg bare si tusen takk for meg, og hvis dere har noen spørsmål, så kan vi kanskje ta det til slutt, for jeg er vel ute av tid. Jeg tror vi har tid til ett spørsmål, fordi vi ble litt forsinket i starten. Er det noen som brenner inne med noe? Nei, det ser ikke sånn ut. Da tar vi en litt kortere pause, så vi begynner igjen klokken 3 som planlagt. Så da har vi 10 minutter nå, det finnes kaffe og te og litt snacks her borte. Så ses vi igjen klokken 3.
Hallo, der vi. Jeg prøver å være sånn flink student som starter akkurat på tiden. Det bra. Klokka tre fikk jeg beskjed av Cecilie om å starte. Jeg heter da Christian Mosvold, og jeg primært filmprodusent i Substansfilm, og da jobber med film. Mye dokumentar, som denne her, The Oslo Diaries, som faktisk Emmy-nominert, så det jeg litt stolt over. Og så jobber jeg også da med kortfilm, så dette en film som heter Den grønne dalen, som vant gullstolen i Grimstad i fjor, så jeg prøver å skryte litt mens jeg kan i dette foredraget. Men det kommer jeg også tilbake til at det en veldig klar grunn til at jeg har kommet inn i VR også, gjennom film da. Så New Media en annen gren av det jeg holder på med, i et eget selskap faktisk, som heter Øya Interaktiv. Og når jeg sier da New Media, hvorfor det, altså det, jeg har aldri egentlig landet på noen definisjon, cross media i det hele tatt. Men det at vi jobbet, det første VR-prosjektet jeg jobbet med, het faktisk Amazonas i VR, som var med en Fernando Meirelles, regissør fra Brasil. Og da begynte vi med det som et VR-prosjekt, men det veldig få som ser på eller har råd til VR-briller i Amazonas og i Brasil generelt. Så det har nå blitt et sånn mer sånn cross-media-prosjekt med mye bruk av Instagram og så videre. Da. Og vi var da på Oslo Pix nå før sommeren i juni, hadde samtale med Regnskogfond og sånn. Så er det da interessant å se hva som skjer nå, hvor utrolig aktuelt det plutselig blir. Da. Så dette har vi holdt på med 3 år faktisk. Det har vært vanskelig å finansiere. Det skal bli spennende å se hva som skjer fremover. Men det da VR vi skal snakke om her, og da det prosjektet som da faktisk nå ferdig og har vært vist på museet i Hedmark i hele sommer, samt vært på Oslo Pix og skal videre rundt nå videre, heter Solen i VR. Og det en av 3 episoder i noe som heter The Master's Vision, som en tredelt VR-serie. Hovedprodusent på serien Gebroeder Beetz i Tyskland. Det ganske vanskelig dette her. Og så det ekstremt mange forskjellige partnere, og det har også noe med finansieringssituasjonen. Så min rolle da hovedprodusent på den norske episoden, som da Solen av Munch. Og det primært da norsk finansiering inne på det, fra Sefyr og litt fra Kristiansand kommune, der hvor jeg bor. Og så det litt fra Arte, og stor investering da fra Gebroeder Beetz selv. Da. De andre 2 episodene Monets Waterlilies, som utstilt på Musée d'Orsay i Paris. Og så det Monk by the Sea, som et sånn nasjonalikon nærmest i Tyskland, som utstilt på Riksmuseet i Berlin. Og der har man begge steder også da selvfølgelig hatt VR-installasjonen da. Så det ligger en liten film ute med den Monk by the Sea på nettet, blant annet. Så det litt morsomt da at Solen til Munch ble utstilt på Kleifoss Industrimuseum. Det var de som så muligheten her. Og det handler jo litt om hvor langt fremme man med å tenke VR, så det skal jeg komme tilbake til. Det var veldig interessant å høre Kim sitt innlegg, som går veldig med tilverks på design og sånn. Min litt mer på produksjon og finansiering. Og så har jeg tenkt veldig mye rundt det med markeder og videre salg. Så jeg kom litt inn på det. Og regner med også om at det blir en del tid til spørsmål på slutten. Da. Ja, her ser dere en del av de som, bare en liten del av de som var med å finansiere dette prosjektet. Men for å gjøre det enda mer komplisert, og som også går da tilbake igjen til filmbakgrunnen, grunnen til at vi begynte med den VR-serien var at Gebroeder Beetz utviklet en stor serie om museer i verden. 8 museer, Prada i Madrid, Musée d'Orsay i Paris og så videre, og ville da ha med Munch-museet inn der. Og så fant jeg ut at Karl Ove Knausgård skulle lage en utstilling, så vi kunne kanskje få han inn som en sånn, eller bruke det som en drivkraft i den episoden. Og det fikk vi til. Så var det en kamerat som jeg hadde begynt å jobbe med VR på, som var Knausgård-fan. Så han hadde lyst til å lage noe VR på det, noe jeg nevnte for Gebroeder Beetz.
så lå det og gjæret litt, og så kom de opp egentlig da med en helt annen gjeng som skulle lage det, men i hvert fall sånn kom VR-prosjektet i gang da. Og dette var da i, må vel være 2016 eller 17. Og da var Arte, den tysk-franske TV-kanalen, veldig interessert i å sjekke ut bruk av VR. Så de var veldig på fra begynnelsen av. Men den, og de var såpass på at de ble med inn og delfinansiere. Men det var relativt lite de la inn. Det liksom dabbet litt av etter hvert den interessen for VR. Og nå vet jeg også at NRK prøvde seg jo veldig en periode, men har hoppet litt av det. Så det endte opp med at det ble veldig viktig da finansieringen fra, fra filmsenteret og så videre som gikk inn. Jeg skal bare vise da, så vi skjønner liksom sammenhengen her, den kort deler av traileren til den The Art of Museum, så man skjønner liksom hvor vi beveger oss. Se. Her. In the beginning, there was art. This is my favorite t-shirt. Another look, Dr. Abramovich. There's only one product. And you're humbled from the building, from the artwork, from the energy in that building. If you stand in front of this picture long enough and it's an enormous image, it envelops you and you're sucked into it. You're absolutely consumed. I think we need museums to connect with each other. And the best thing is to look at paintings and to... Stopper den der. Men dere får litt sånn inntrykk av hvordan prosjektet er. Det er et sånn type prosjekt som faktisk er mulig å bygge i Norge. Det er litt sånn om NRK eller sånn som TV 2 går inn og støtter opp Idol og den typen prosjekter, så kan Arte gå inn og støtte sånne veldig sånn high-end informasjonsprogrammer egentlig da. Som de har da, det er faktisk bare 2%, tror jeg, av tyske seere som ser på Arte, men det, og franske, men det betyr jo flere millioner enn det som ser på NRK i hvert fall. Så det er spennende å være med på, og som dere så til å begynne med der også, så er det jo da typisk at det er skrik som blir det der ikoniske, bokstavlig talt, innledningsbildet på traileren. Og det, det Munch-programmet ble veldig viktig for hele serien også, sånn som Marina Abramovic, hun intervjuet vi i Norge. Men det ble da brukt i alle episodene, eller i flere av episodene. Så vi fikk sånn der, altså det med, det, jeg visste jo selvfølgelig at Munch var viktig med Andy Warhol i det hele tatt, men du merker hvor viktig han er da, altså som inngang for å få med bra kunstnere og så videre. Og Karl Ove Knausgård, må jeg også si. Han var også veldig viktig for å få med andre. Så det var den. Og så var det det da som jeg har sett egentlig i hele det arbeidet. Jeg har jobbet med sånn typisk cross-media siden 2011, var jeg med i et EU-prosjekt på det. Og det har jo hele tiden vært veldig interesse for egentlig bare spørre, når man lager en film, hva mer gjør man? Og i dag er jo det så integrert på alle TV-kanaler, med at man har jo alltid et eller annet informasjonsopplegg rundt programmene. Men så er det jo alltid spørsmål da, er det mulig å bruke ny teknologi til å trekke inn særlig unge seere enda mer da? Og det var det Arte ønsket å gjøre med den VR-serien. Så denne her ligger da ute på appen til Arte. Ja, det var traileren. Så nå har vi endelig kommet frem til der vi egentlig skal starte, på solen til Munch. Alle kjenner bildet. Nå sitter jo
Tom, som er sånn kurator på BIF, dette er under BIF i Bergen, foran selve solen. Men Munch malte dette da bildet egentlig for å male det man ikke kunne se, altså strålene til solen, og ikke minst da det som man kaller after effects, altså at når man ser mot solen, og tar, det bør man da ikke gjøre for lenge, så ikke gjør som jeg sier det skal gjøre, men når man da tar bort øynene sine, så vil man se sånne farger, og det er individuelle farger, og det er det faktisk Munch malte som han var veldig opptatt av. Så, ja. Så det er liksom der vi kom, med da en installasjon hvor man da satt foran solen til Munch. Han sitter jo da egentlig den andre veien, så når du tar på og av deg brillene, så ser du på maleriet, mens imellom, når du da tar på brillene, så ser du jo da en helt annet prosjekt. Mens dette her er der hvor vi startet, og da var jeg veldig lite inne i VR i det hele tatt, så jeg skjønte ikke hva han utvikleren, som heter Mike Robbins, tenkte når han var veldig fyr og flamme, når jeg sa at jeg kunne ha med meg en drone, en sånn liten som dette her, på workshopen vi skulle ha. Fordi han sendte meg da et sånn der animert bilde med disse, nå gikk vi tilbake, disse tingene her, som sa at dette her kan vi lage. Wow, liksom, er det dette her? Hva er det for noe? Men det er rett og slett det som heter da en point cloud, som er noe som du kan sette da sammen av tusenvis gjerne av bilder, men i hvert fall hundrevis. Og dette her danner da bakken i den opplevelsen som vi snart skal få et lite inntrykk av her oppe. Men det også viser da, det var liksom litt sånn der, jeg viser dette her fordi det viser hvor jeg begynte med å på en måte skjønne hva er det vi egentlig jobber med, fordi det er det samme som hvis man ser en råklipp på en film, så er det noen som greier å se den, men du viser aldri den til en kunde som forventer, eller til en filmkonsulent som ikke nødvendigvis er helt inne i tingene. Du venter med å vise den til du vet at noen skjønner den, da. Og det var litt her jeg var egentlig når vi startet det prosjektet. Jeg skjønte ikke hvilke muligheter som lå i VR. Og det har jeg bare sett mer og mer hvor utrolig kult det er. Med da drone, mobiltelefon faktisk, og dette kamera her. Jeg tror Ali som jeg kjøpte av sitter bak her. Ja. Kan du rett og slett da lage ekstremt kule ting da? Så det var en sånn kjempeopplevelse å få lov til å gå inn i det. Og da er dere klar bak der med prosjektet. Nå kan dere egentlig begynne å sette det i gang. For det vi gjør nå, bare for å vite hva vi skal inn i, er å vise opplevelsen. Nå er det en som sitter bak der i mørket og ser inn i brillene. Og så skal vi da få se hva som skjer. Det kommer til å være litt mørkt til å begynne med, og det er jo ikke så interessant for dere som ser streamingen, men det er en slags meditasjon da over solen, så man vil skjønne det når man ser selve opplevelsen. Og det da er, dette her er sitater fra Munch, som han skrev i sin dagbok. Eller de kommer som audio, mener jeg. Men hele opplevelsen er da bygd da på egentlig dokumentarisk research rundt Munch, hvor vi jobbet med Munch, vi ser på det. Nå begynner lyden, så da skal jeg slutte å snakke. Are there spirits? We see what we see because we have eyes fashioned for this. What are we? A massed force in movement, a light burning with a wick. First the inner heat, then the outer flame. Holy moments, when the mind, our thoughts are made receptive to the wavelengths from the power station in the highest, beyond our understanding, to the human apparatus prepared to receive them. Our thoughts are turned upwards to the kingdom of light.
Den fortsätter nå med ja. Jeg vet ikke hvor mye egentlig opplevelse man får av det, men du kan tenke deg da at de som ser inn i brillene vil jo egentlig ha mulighet til å se rundt i hele kula, mens vi ser jo egentlig bare akkurat det området som de ser, som jo da det samme området som en eventuell fotograf i en film ville valgt. Da. Men man skjønner i hvert fall da, jeg vil i hvert fall vise det sånn at man skjønner da de elementene som det bygd opp av. Så det som er at dette da i HTC Vive, som da koblet til en PC. Fortsatt må man det på den. Og det da skutt med drone rett over bakken, hvor du da flyr og lager sånne overlappende bilder. Og det sikkert tatt 200 bilder, som da satt sammen i en sånn point cloud, altså som da bakken. Det betyr at du da i opplevelsen kan gå på bakken og da se rundt i forskjellige elementer. Den stolen som satt inn der, den identisk med den som i den egentlige utstillingen. Her det en litt annen stol. Men det betyr at du da har også en interaksjon med noe utenfor bildet som står akkurat plassert der hvor den i animasjonen. Og da har jeg bare brukt denne telefonen her faktisk til å ta 20 bilder eller sånn rundt stolen. Så den plassert rett inn, og det helt realistisk, og det gjorde jeg på 10 minutter eller sånn. Det med de bildene av bakken tok jeg på sikkert 20 minutter. Og så det gratis programvare, mer eller mindre. Jeg tror du kan betale noen tusen nå for å få litt bedre, men i hvert fall veldig enkel programvare for å lage den point clouden. Da. Så det da dette oppsettet her, som da en Panasonic GH5 til 15 000, som du setter på denne her litt dyrere linsa til 30 omtrent. Og da har du det 250-graders filming, som vi da skjøt rett oppover. Jeg satt da ute i skjærgården i soloppgang, så jeg har hatt noen kalde netter, eller kalde morgener. Men, og det det som danner hele himmelvelvingen. Det du ikke får, det som nødt til å være animert, da sjøen, for den får du ikke filmet forløpig. Også, det har jeg ikke spurt han utvikleren opp, men jeg ganske sikker på at den lagt på den sola, altså at det animert da. Men du har jo nødt til å få lys, rett og slett. Ja, det spørsmål bak der. De også lagt inn. Ja. Det var fugler der, men han var nødt til å legge inn det. Og det for å få litt mer følelse av motion. Da. Så det rett og slett alle elementene. Og det vil jo si at etter hvert som man da lærer å beherske det å bare sette det sammen, så det ganske utrolig hva man kan lage da, relativt enkelt. Men altså, budsjettet jo på 1,3 millioner, så man vet jo hvordan det med sånne ting når det først begynner å bli profesjonelle som gjør det. Men hvis man da vil sette litt i gang selv, så det ganske gode muligheter. Og jeg har også sett på det, bare å bruke den Entanyaen og ikke lage sånn point cloud og sånn, så kan du lage ganske sånn virkningsfulle filmer hvor sånn elva flyter forbi. Det høres jo veldig kjedelig ut, men hvis du tenker naturfoto, at du tar et bilde av et landskap, så jo det sånn i teorien enda kjedeligere, men det jo veldig virkningsfullt, et veldig fint landskapsbilde. Og jeg har lagd det elva flytt forbi, og det var ganske fint, kan jeg si. Så da du jo nede i at du nesten det samme som å være landskapsfotograf, så får du lagd egentlig ganske interessante VR-opplevelser da. Her ser dere oss ute i skjærgården. Da hadde vi en sånn rig med en GoPro rig som vi brukte først, men den funket ikke så bra, så det var helt greit, men det var jo veldig bra å få den Entanyaen, kan jeg si. Så du kan si da at selve opplevelsen også da dokumentarisk ved det at vi har gjort det omtrent på samme sted som Munch malte bildet, utenfor Portør i Kragerø. Og det sånne ekstra ting som liksom, altså, og tekstene jo fra Munch. Vi fikk oversatt Munch til både tysk og engelsk, og har den også selvfølgelig på norsk. Så det liksom et dokumentarisk prosjekt da. Så kan du alltid da spørre om oppløsning og det å få det enda mer realistisk og sånn, og der det mange muligheter. Men det et godt spørsmål hvor mye man egentlig trenger for at det skal være en skikkelig virkning da. Så vi da hvor vi viser det.
Og her ser dere det oppsettet som var i Bergen. Dette var prototypen vi hadde da. Men det var en del av utfordringen, kan man si, var at for å få finansiert det, så måtte vi egentlig... Vi lagde hele den første sekvensen. Vi bare gjorde alt sammen på nytt igjen med litt høyere oppløsning og sånn, når vi skulle da lage den ferdige versjonen. Så han som ser det her er faktisk han som ga pengene, så det er jo en god illustrasjon på at vi måtte da nærmest gjøre det, i hvert fall sånn en tredjedel eller en halvpart ferdig, for at man virkelig skulle skjønne det. Og det gjorde han også. Han sa det at altså jeg er relativt mye ute i sola selv, kan jeg si. Jeg må jo filme dette her, så jeg har ikke den behovet for... Altså, opplever det ikke som sånn veldig sånn naturopplevelse. Det er tross alt inne i noen briller. Men han sa det at dette var hans store naturopplevelse den uka. Han hadde ikke fått vært skikkelig ute i det hele tatt. Og det er noe som vi har tenkt på, jeg og min kollega Jonny i Bergen, at det sånn er liksom, hvorfor trenger du det egentlig? Og det er da alle de som faktisk ikke greier å bevege seg ut i disse områdene selv. Det kan jo være at du sitter i rullestol, eller at du har angst, eller bare at du jobber veldig mye og ikke har mulighet til å, eller så lett for å komme deg ut. De har faktisk, der er det et veldig stort marked. Så det er liksom en sånn der ting vi fant ut som sånn der headline på markedet. Som vi da går videre inn i, fordi jeg jobber da som med film i utgangspunktet, har holdt på med det i siden 2008, vel. Og utfordringen som alle snakker om, er jo det at det er jo egentlig ikke noe marked i film. Og vi ser at det er noen dokumentarister her som lever fint, ser jeg fortsatt, Hilde. Så vi overlever jo, men det er sånn at jeg har faktisk ikke fått mindre, eller jeg har fått mindre støtte nå etter at jeg begynte å, liksom, å vinne priser og bli nominert og sånn, enn jeg fikk før det. Og er jo da inne i større filmer egentlig, som trenger mer økonomi. Fordi det er jo liksom der man går videre da. Og grunnen er ikke enkel, men på papir er den enkel. Det er det at det du jobber for er jo da kunstnerisk bra prosjekter. Og du blir jo mer og mer erfaren, har større og større muligheter. Ikke sant? Jeg har jobbet både med live action, kortfilm og dokumentar, får større nettverk og så videre. Men det koster bare mer penger å jobbe med større filmer. Masse mer sånn forhandlinger og kontrakter. Må være på alle disse pitcheforumene og festivaler. Kunne vært på festivaler hele tiden hvis jeg ville. Men så finansieringen er jo noe som kommer da fra konsulenter, som er egentlig ekstremt få som du forholder deg til. Cecilie her er jo et eksempel på en konsulent i Viken. Og det er jo sånn at du har jo da, hvis du ikke får penger av Cecilie, så kan du få fra NFI, men NFI, det er en dominoeffekt der også, så de ser jo, oi, du har fått utvikling fra filmsenteret ditt, da er det lettere å gi penger til filmen. Samt at du da, hvis du har fått da den utviklingen, så har du også utviklet et bedre prosjekt. Så uten det, så jeg har jo da av og til vært inne i prosjekter, eller er jo jevnlig det, hvor jeg kommer med veldig lite penger. Men for eksempel fra Kreativt Europa, at jeg greier å få inn de pengene, eller fra Fritt Ord, eller noen sånne ting. Så det er på en måte en alternativ løsning der også. Men det å virkelig komme inn med masse penger, det krever egentlig at du har med hele rekka av finansiører da. Og det gjør da at det er kjempegøy å jobbe med, og hyggelig, og heldigvis så er jo de aller fleste som er i den bransjen veldig positive. Så det er jo et fint sted å være, men marked kan man ikke kalle det. Og det er det jeg synes er da, som produsent, synes jeg det er veldig interessant innenfor VR, at her er det faktisk et marked. Ikke minst når vi ser hvor mange som faktisk jobber med det, så er jo det en grunn til å tenke et marked, men også det at det er faktisk en etterspørsel der ute. Så grunnen til at jeg står her i dag, og i det hele tatt fikk opp prosjektet et sted, var at jeg var på noe som heter Nordic VR i Hamar i fjor høst. Jeg har fått mer penger fra Elverum og Hamar de siste årene enn internasjonalt, kan jeg si. Selv om jeg bor i Kristiansand.
Og der holdt jeg et lignende innlegg som dette, og sa da sånn litt sånn spøkefull på slutten, at ja, hvis dere har noen av 100 000, så kan dere bare få kjøpe prosjektet. Og da var det da sånn drømmen til en produsent, at en som kom opp og sa det, ja, vi har 100 000. Så, her, så vi trenger dette prosjektet da til Kleifoss Industrimuseum på Løten. Og det var en annen ting som jeg var litt flau over. Jeg hadde jo sagt det at det er jo ikke så mye, altså Munch er jo mer aktuelt for Oslofjordområdet. Men nei, det er jo på Løten han er født, ikke sant? Så det var jo rett inn. Og der er det typisk grunnen til at de ville ha det, var at han er født der, og hadde faktisk et sånn veldig nært forhold både til Løten og til Hedmarken gjennom hele livet. Kom tilbake og følte seg liksom veldig hjemme der. Sånn, han var liksom ikke bare maleren Munch. Men de har ikke engang lov til å stille ut Munch-malerier, ikke sant? Fordi det er ikke noe sikkerhet der, da. Så de har kun replika. I tillegg så har de da et håp om å få til et Munch-senter der. Så plutselig, så liksom, hvis de da kan vise at de er liksom proaktive på det området, så er det veldig bra inn mot egentlig alt som heter sånn Kultur-Norge. Så det museumsmarkedet, det er jo egentlig helt enormt. Museer er rike, selv om de later som de er fattige. De er noen av de rikeste innenfor vår industri, eller ja, vår industri, hvis vi snakker om audiovisuell industri. Så ja, så hvis dere da ser, altså, og det de også, som var veldig gøy, at de hadde da egne forslag, så de foreslo da at vi lagde en sånn trailer som vi kunne plassere VR-opplevelsen inni. Så sånn ser det ut inni. Ikke sånn veldig hyggelig sånn utenpå, men vi hang da opp det bildet av solen, og så er man jo selvfølgelig inne i brillene, så det blir jo totalt omdannet. Anno Museum, som de kaller seg, eller museen i Hedmark, de har 30 steder som de skal ha ansvar for, altså sånn bitte små sånn huset til den og den forfatteren og sånn. Og så har de da det store sånn skogbrukmuseet på Elverum. Men det betyr at for dem da å kunne ha en sånn mobil utstilling, og her kan de jo legge inn hva som helst av Munch-prosjekter eller andre prosjekter. Det er jo helt genialt, ikke sant? At de kan da ha en mobil løsning, da. Og kamerat også, som presenterte seg for et sånn museum i Møre og Romsdal, han sa at dette her er noe som de også synes er interessant, da. Det å kunne komme seg ut på bygda, rett og slett. Ja, så Stine Skrutvold Skjære, som skulle vært her i dag, hun ble syk, hun er markedsjef på Anno, hun skulle si noe om deres holdning eller deres side i forhold til VR, og det er det jeg synes kanskje er mest interessant for oss som er industri, i filmindustrien, fordi det hører vi ikke så ofte. Men jeg fikk da sendt over, hun var da syk som sagt, så jeg fikk sendt over noen punkter som jeg bare måtte få ned i en sånn hvit overhead. Men jeg er da fra Kristiansand, og Sørlandet Kunstmuseum regner seg som veldig langt fremme på digital formidling. Sjefen er også et eller annet sånn utvalgsleder i et sånn regjeringsoppnemt utvalg på digitale museer eller et eller annet. Men, og de er på de også, det er ikke noe sånn nedsnakking av dem, men det var jo veldig tydelig at disse her visste hva de ville, da. Og jeg har da lurt på hvorfor det. Jo, det var det at de hadde da allerede en strategi da jeg traff dem i fjor høst. Og det, vi har jobbet da inn mot Munch-museet, de har vært kjempepositive på alt. Men det er også så det samme at de hadde ikke noen strategi på VR. Når vi kom og viste dem vårt prosjekt, så visste de egentlig ikke hva de skulle gjøre med det. De hadde noen forslag, men de visste ikke konkret hva de skulle gjøre. Og det var det jo da veldig tydelig at disse hadde, så jeg har hørt litt hvorfor det. Og da har hun kommet opp med en del punkter. Det er det at de allerede for ganske lenge siden, jeg tror hun sa 5 år siden, så begynte de å ha et sånn veldig klart ønske om bruk av teknologi i formidling. Og det går jo blant annet på det at de har sett det at de må fornye seg. De har ikke sånn masse vikingskip og flotte malerier og sånn. De har på en måte
et hus til, nå jeg litt flau her, for nå husker jeg ikke de forfatterne. Fordi de ikke ansvarlige for Preussen-museet, nemlig. Men de har i hvert fall sånne små hus i de forskjellige bygdene på Hedmarken. Og det da å kunne finne nye måter å formidle ting på, det var veldig viktig for dem. Så var det nummer to, de fikk da en ny sjef fra høgskolen på Hamar, som var fra det miljøet som drev med VR og AR. Så da hadde de plutselig liksom et nytt element, en som skjønte greia rett og slett. Og så var det en sånn veldig viktig ting at du hadde allerede på Hamar et sånn miljø for spill, og etter hvert da gikk det over til å tenke VR. De har en voldsom satsning på VR der. Så de hadde et sånn kløster, eller hva man kaller det, som man kunne melde seg inn i. Vrind heter det. Og det gjorde de, og det var før de hadde noen konkrete planer i det hele tatt. Men da begynte liksom ting å... Altså, nå kan jeg ta fram Heidegger allikevel, som jeg ikke hadde tenkt. Men filosofen Heidegger har et begrep som heter «det verdner seg». Det vil si at når noe utvikles, så er det ikke sånn at man liksom begynner med en murstein, og så bygger man en og en murstein oppover hverandre. Det er liksom at det er flere elementer som bare blir til etter hvert som liksom, ja, litt sånn uvisst hvorfor da. Og det er det du føler her, at det, liksom, det var forskjellige elementer eller fenomener da, som bygde seg opp til noe mer. Så var det det som jeg sa i sted, at museet ble sett som en interessant arena for bruk av teknologi. Bransjen selv tok kontakt med dem da. Så det liksom var at museene var allerede på den ballen. Og så kom det som jeg tenkte var viktig, at de da lagde en strategi ut fra dette her. Og da ikke bare sånn at de skulle liksom bestille inn enkeltprosjekter, og i spennende, der er det noen som har noe nytt, ja, sånne flotte briller som vi ser på frontsiden av alle sånne nye museumsfestivaler. Nei, de ville tenke ut hvordan kan vi bevare kunnskapen i vår bedrift. Og det synes jeg er kjempeviktig. Det betyr at de da får bestillingskompetanse og vet hvordan de skal drive det. Og det var superviktig i vårt prosjekt, fordi de måtte faktisk gjøre ganske mye selv da. Det var jo vanskelig å dra frem og tilbake fra Kristiansand til Løten hele tiden. Så de gjorde egentlig alt av installasjon og sånn selv. Så da en langsiktig og strategisk tilnærming, men som også har rom for spontanitet. Og da når jeg da kom med solen på den da Vrind-arrangerte arrangementet Nordic VR, så var det sånn at da var det noe som var gøy å teste det ut med. Da fikk de egentlig et sånn års forsprang minst da, på å teste VR. Ja. Men det er ikke noe sånn at de tenker at det er den måten de skal jobbe på. De ønsker nå har vi et nytt prosjekt på gang, håper jeg. Så de ønsker da å være med og utvikle det mer selv da, fremover. Så er det også da et sånn par ting jeg merker selv, som jeg er veldig heldig med i min egen region, at du har en fylkeskommune som er veldig på med kompetansepersoner som kan dette her. Og så ikke minst da, det sånn aller viktigste, det er at de også kan levere litt startkapital. Så startkapitalen til mitt prosjekt, Solen, er gitt faktisk av Kristiansand kommune. Det var liksom sånn helt avgjørende. Og det er jo sånn, for oss fra dokumentarfilm så er det jo svimlende summer, mens for alle andre bransjer så er det sånne helt minisummer. Altså vi fikk 50 000 fra Kristiansand kommune. Og det er liksom sånn, det er et bra utviklingstilskudd, eller greit liksom, for film. Mens liksom hvis det er forskning eller altså, hva som helst annen teknologi, så er det liksom sånn, ja, det er liksom sånn som, det blir ikke regnet som korrupsjon da, liksom, hvis min gode venn gir det over bordet. Altså de gjør det, men det er nesten på det nivået der, at det er så lite at det er liksom ikke sånn svære søknadsprosesser og sånn som i film. Så det er noe som er veldig også interessant inn i denne bransjen her for oss som kommer fra film da. Og så det siste, som jeg har sett veldig klart, at de har hatt da bare 2-3 ansatte som har vært veldig på hele tiden. Så det har ikke vært sånn at jeg har måttet liksom ta telefonen på telefon og ikke nå fram, men jeg når fram hver eneste gang jeg ringer, så får jeg tilbakemelding i løpet av 10 minutter. Da. Eller et eller annet sånn, jeg kan ringe deg om en time. Så det er liksom, ja, det høres jo ut som paradis, vil jeg si. Altså, sånn. Men det er litt så der hvor museene er for tiden. Og bare for å gni det inn, nå gikk søknadsfristen ut i forgår eller sånn, eller 20. august var det, men Innovasjon Norge har hatt et sånn opplegg som egentlig gikk på Munch, men det var for få som søkte på Munch, så det har også blitt da
kulturturisme sånn rent generelt, hvor de har da invitert da bedrifter som jobber med forskjellige sånne turismeprodukter med ny teknologi inn til et sånt opplegg som skal være utover nå høsten da. Så jeg har søkt. Jeg søkte faktisk allerede ved første søknadsfrist 20. mars, men det tror jeg var bare jeg som gjorde, så jeg har ventet et halvt år. Men der det sånn opplegg med salg til Nederland og Tyskland, så det veldig tydelig at de mange som på den ballen. Så vi ser hva som skjer. Det prosjektet vårt faktisk tatt ut til den bokmessen i Frankfurt også, hvor Arte, den TV-kanalen, har tatt det med. Så det er også interessant med et sånt internasjonalt prosjekt. Plutselig kommer vi liksom inn bakveien når det en sånn voldsom Norge-satsning der. Så det en annen ting som jeg skjønte at Kim også var tettere på enn jeg visste, at vi har faktisk vist dette prosjektet, altså prototypen på det, til 20 klasser, tror jeg. Jeg tror jeg hadde vel på 16 skoler i Aust- og Vestagder i januar til mars. Så vi har da hatt en sånn veldig bra opplevelse med det, hvor vi viste både filmen og VR-opplevelsen. Og nå har da... Nå forsvant den. Men i hvert fall, jeg hadde et bilde hvor da, du ser da Stein Olav Henriksen fra Munch-museet sitter sammen med sjefen i Kulturtanken. Så de har også et nytt opplegg nå på å bruke Munch inn i skolen ved hjelp av VR-teknologi. Ikke sant? Altså, det sånn, wow, hvor kommer det fra? Altså, det mulig? Sånn, plutselig står man på helt riktig sted. Og da har jo vi allerede vært der liksom, og innenfor, og vi har også søkt på... eller søkte og fikk avslag på grunn av pedagogisk opplegg, men søker igjen i Hedmark. Så da du liksom i gang innenfor der hvor det tydeligvis veldig press nå. Da. Men det jo da overhovedet ikke for sent å hekte seg på det. Og så det neste siste ting, det jo da rett og slett kino. Dette da fra filmfestivalen i Venezia for 3 år siden. Første gang jeg hadde sånn skikkelig opplevelse av VR. Og da var det hun som står i midten der. Hun har en kino i Paris. Jeg vet ikke om hun har den fortsatt, men hadde i hvert fall da for 3 år siden. Og tok med seg hele det opplegget til Venezia. Og viste da, dette vel det Oculus, første generasjon Oculus, hadde da 50 stykker i rommet som så den. Altså. Så det var ganske flott opplevelse å være inne der, liksom, og komme ut på, liksom, i Venezia etter å ha vært inne i de opplevelsene. Og det håper jeg at det blir mer av i Norge også etter hvert, at det mulig rett og slett å vise filmen sin på kino. Og så det da, det ikke svart fordi det psykiatri, det fordi jeg ikke hadde noe bilde på det rett og slett. Der har jeg ikke kommet ennå. Men et siste marked da rett og slett helsevesenet og psykiatri, ikke minst. Jeg satt da også på vei ned fra der Nordic VR i fjor, sammen med en som var sånn klusterleder for sykehuset Innlandet på VR. Og han bare ramset opp hvordan VR kunne erstatte forskjellige ting innenfor helsevesenet. En ting sånn ren instruksjonsting og sånn. Det jo ikke helt der hvor vi vi jo mer på historiefortelling. Men da inn mot psykiatri så har det vist seg da at... mange her vet sikkert om sånn spillavhengighet. Det i utgangspunktet en negativ ting. Men innenfor psykiatri så jo problemet, i hvert fall i depresjoner, at du kommer ikke ut av negative tanker. Så har det vist seg da at hvis man bruker den samme da, altså bruker positivt det som negativt innenfor spill, at du da blir så avhengig av å se spesielt VR, for da du helt inne i en egen verden, så greier du å komme ut av det tankemønstret. Og det han sa, det har jeg ikke fått verifisert fra andre steder, men det at medisinering og sånn innenfor psykiatri, det i relativt høy grad også underholdning og placebo. At du liksom kommer til legen, får snakke med han, liksom får en pille og så videre. Altså, jeg fikk bare høre det fra han, men jeg har hørt det også fra andre steder. Så det da å kunne erstatte, ikke alle, men noen av de konstellasjonene med rett og slett VR, det en kjempeinnsparing, og også da skal da gi da veldig stor effekt. Så ikke ta mine ord for seriøst på det siste her, men jeg har hørt det fra mange steder, og det jo et sånt marked jeg ønsker å se mer på. Da. Det da noen spørsmål? På den droneangrepet
Ja. Ja. Så du kan se det når du ser på levelse etterpå, at du kan... ja, da sier spørsmålet en gang til. Jeg bare lurer på om droneskudd, det lar deg bevege deg på 6 akser, fordi du ikke bare har satt et 360-video, på en måte. Ja, det var... Ja. Ja, jeg kan bare forklare det en gang til, og det jo... Altså, du kan jo også bruke mobiltelefon. Du trenger ikke dronen engang. Og du kan også da fotografere rundt objekter. Så det vil si at hvis vi da bare ser dette området her, da. Nå vi jo i virkeligheten her, da kan jeg gå rundt sånn, se rundt på kamera og så videre. Og det kan du rett og slett da bare... Jeg kan da fotografere dette her, gulvet, denne her rundt, masse bilder. Og så regner da det programmet ut hvordan jeg skal sette sammen de bildene. Jeg tror det det, altså med dronen så bruker du både GPS-koordinater og da bildegjenkjenning. Og så, så setter den rett og slett det sammen til sånn gigantisk bilde. Da. Og da det at du kan rett og slett gå rundt i det landskapet som om det var et helt normalt landskap. Så det jo, du kan tenke det i arkitektur og sånn, eller sånn visninger. Google Maps har vel begynt å bruke det, tror jeg. Altså at de gjør photogrammetry, så du kan bevege deg på en annen måte. Da. At det, dere vet jo hvordan Google Maps nå, at du kan liksom beame deg inn i sånne enkelbilder, men at du da rett og slett kan avfotografere hele verden som en sånn, hva heter det? Ja, som en sånn photogrammetry-bilde. Så. Det det bra, Ali. Og det kan du få inn i brillene, ikke sant? Ja. Så jeg må bare si en ting også, som jeg hadde så mange bilder på det som jeg fjernet etter hvert, og det at vi hadde jo da en festivalpremiere på Oslo Pix. Nå sitter Ingrid her fra Oslo Pix, så jeg må nevne det. Og det var også sånn ganske avgjørende, det å ha muligheten til å samarbeide med festivaler. Vi hadde prototypen på BIF, og så hadde vi faktisk... Også den på CPH Docs, fordi vi var ikke ferdige med det endelige resultatet da. Men også da hadde vi en sånn skikkelig premiere på PIX, og da var det bare vi der. Men vi skal gjøre mer til neste år, har jeg skjønt. Men det da veldig viktig, også hele den der strukturen av festivaler, at de har vært veldig på VR helt fra begynnelsen av, så det har vært veldig viktig for meg å få utviklingen her i Norge, vil jeg si. Det klokka 15.45. Har vi tid til et spørsmål til? Nei. Ja, det går greit for meg i hvert fall. Men... Ja, nei, det var egentlig dette med, siden du har bildet opp musikkiatri, også i forhold til musikkterapi, som også en vestlig del av det som skjer i en VR-eksponering. Ja. Men så har du da to forskjellige typer. Også du har ekspressiv, og så har du reseptiv terapiform. Og i hvert fall den ekspressive formen, der det jo deltagende. At du deltar i det du på en måte opplever. Jeg tenker at VR jo en veldig fin plattform for for eksempel ekspressiv terapiform. Ja, det sånn at du redd for edderkopper, så blir du... Nei, det eksponeringsterapi, men ekspressiv, og så da du deltagende. Nemlig, ja. La oss si at Lightsaber, hvis noen har spilt det, der slår du med lysabre, og på en måte en brikke i, og så du interagerer. Mens det reseptive går på for eksempel å sitte og lytte på og konsumere følelser, eller også konsumere for eksempel musikk eller film, og kunne oppleve da. Ja. Altså der, det antar jeg også, men der du liksom utenfor mitt kompetansenivå. Jeg vet det noen veldig flinke folk her i forsamlingen som sikkert kan svare på det. Ali eller Keith eller et eller annet sånt. Har dere vært med det? Ja, svar. Nei, Keith tror jeg skjønte det, så han... Nej, jag kan pröva. Alltså det du menar, du spurtade här är om upplevelsen är interaktiv. Att du deltar i upplevelsen. Det är det första, det andra är att det är mer statiskt, att du bara får det med dig, alltså både på ljud och videobiten. Mm. Men vad var frågeställningen egentligen? Hör du mig nå? Ja. Hej. Nej, alltså det frågeställ för det var egentligen mer ett slags tilläggs en kommentar då till detta med psykiatri i form av altså, alt har jo med hjernen å gjøre, og det jo eksponering av alt går gjennom på måte, vår motor. Og egentlig så var vel, altså, om du på en måte vet noe mer om VR som et middel for å behandle klienter eventuelt.
Ja, altså jeg vet, det eneste jeg vet om jo det med at du har, altså det vi har jo mer sånn skjønt bilde liksom, som jeg har tenkt at vi skal teste ut om det et marked for det. Og så har du det der med edderkopper, at du mer sånn adferdsterapi. Men så det det tredje da, som du spør om, jo det om du selv kan være aktiv i opplevelsen. Og det vet ikke jeg helt om, men kanskje du vet om noen sånne prosjekter, Kit? Om, altså, jeg startet med, altså når jeg startet med VR, så var det faktisk eksponeringstrening som var det første. Farmen er jo psykolog. Så vi har sett litt på hvordan vi kan kurere høydeskrekk og klaustrofobi. Og måten det funker på at du eksponerer personen. På høydeskrekk så tar du flere, altså korte steg til at det blir høyere og høyere og høyere. Mm. Til på en måte frykten går vekk før du blir eksponert til det. Men det kan også bli brukt for avhengighet. At du kan da vise noe du er avhengig på. Altså, nå husker jeg ikke helt hvordan det funket, men altså, det flere ting som kan kureres der. Men så har du også meditasjon, for eksempel. Altså å bruke VR som et form for meditering, siden du blir jo på en måte helt innslukket i VR, mer enn noe annet. Det er jo et hånd opp der nede. Ja. Feedback, neurofeedback. Altså at responsen på for eksempel på huden blir målt mens du ser på bilder, så kan du for eksempel få en Buddha til å sveve når du rolig. Så du ser på en Buddha, og så blir du roligere, og så svever den. Så du får en sånn øvelse å bli rolig. Da. Det var ganske interessant, synes jeg. Ja. Mm. Og si at vi tar en pause på en 20 minutter, men tusen takk, Christian. Takk for at jeg vil komme. Det veldig gøy. Hvis noen vil komme og se på utstyr og sånt, så det bare å... Ja, og man kan teste opplevelsen også. Ja. Så 4:10, så det paneldebatt.
Ok, da vi klar igjen for en liten oppsummerende debatt. Ikke minst med innspill fra dere fra publikum. Dere har jo truffet både Christian og Kim nå som I panelet vårt, men jeg tenkte egentlig å begynne litt med deg, Wenche, fordi at du har jo ikke holdt noen presentasjon, men bare kanskje du kan fortelle litt hvem du hvor du kommer fra, og dette med inngangen din I VR, som jeg synes litt interessant. Ja, hei, jeg heter Wenche, og jeg da masterstudent på filmskolen her. Jeg utdannet 3D-animatør fra spillmiljøet på Hamar, faktisk. Og masteren min går ut på å da lage en 3D-kortfilm. Inngangen min inn til VR her har jo vært gjennom da masteren I samarbeid med 2 andre masterstudenter, hvor vi da laget et VR-prosjekt. Prototype, må jeg si, for det var det som var hovedmålet med oppgaven var da å lære oss litt om spillmotoren, hvordan bygge opp og sette opp en VR-opplevelse der. Så bakgrunnen min da hovedsakelig animatør, og så har jeg da gått inn og lært meg litt mer om programvaren I... Da brukte vi Unreal Engine. Unreal Engine, ja, som en spillmotor. Ja. Ja. Men kan du fortelle litt om hvordan det å gå fra spill til VR til film? Hva forskjellen, og hvordan jobber du? Forskjellene jo ganske tydelige. Da. Vi laget en demo på Bachelor, hvor vi laget et spill som egentlig ganske greit. Et 2D-plattformspill, hvor du løper liksom fram og en retning. Du vet hvor du skal gå. Så jeg hadde god erfaring på hvordan jobbe med interaksjon I et spill. Hvordan bygge opp animasjon I et sånt spill som det. Og jeg synes det ganske interessant å se hvordan historieoppbygging I film I forhold til spill. Hvor du da fokuserer litt mer på den oppbyggingen der. Og så synes jeg var... VR var liksom noe helt annet igjen. I hvert fall når jeg måtte inn og programmere og jobbe selv. For det har vært meg skittnet I tjena, rett og slett, og bygde opp VR-en der. Så jeg synes det ganske store forskjeller, og jeg liker veldig godt de ulike forskjellene der også. Ja. Ja. Vi kan jo fortsette å snakke om dette med, dere var litt inne på det begge to, I forhold til det narrativ og det interaktive. Hva samspillet der? Hva behøves for å lage en god VR-opplevelse? Tenker du på ressurser nå? Kompetanse? Jeg tenker både det, men også liksom, på opplevelsen til slutt. Ja, det kanskje nyttig å snakke litt om kompetanse. Da. Det lille prosjektet som jeg gjorde, så var vi jo bare 3 stykker I prinsippet, men jeg lente meg jo da på et svært produksjonsteam som hadde laget alle disse verdene til Lost in Time. Da. Men for selve den opplevelsen så klarte jeg da på en måte å hente ut animasjonene selv, og trengte da egentlig kun en lyddesigner og en programmerer. Da. For da tok jeg både design av interaksjonen og regien av hele opplevelsen selv. Da. Men typisk så kan man jo dele det på flere personer. Det gjør man jo fort I noe som blir mer interaktivt, mer som et spill, så må man ha en egen interaksjonsdesigner. Programmerer, du må ha en som jobber med 3D, en som jobber med lyd, du må ha en egen produsent, du må ha en egen regissør. Da. Det sånn som I film egentlig, at det jo utrolig hva man kan få til på veldig lavt budsjett. Men det ekstremt store budsjett man kan få til enda mer. Så på vårt prosjekt så var vi, jeg vet ikke hvor mange vi ble til slutt, men det har jo vært ganske mye forskjellig. Og jeg har jo plutselig fått en sånn rolle som både fotograf og det vel noe som heter lydregissør eller noe sånt. Jeg måtte liksom være ansvarlig for lydstemmeopptaket. For det hadde jeg ikke tenkt på at det... Og det var egentlig litt viktig, liksom, hvordan du legger trykk der og der. Så heldigvis så hadde jeg jobbet med en kamerat da, som ikke kom til å, liksom, å fakturere 5000 per dag. Liksom. Så vi kunne gjøre det igjen hvis det ikke funket. Men det var sånn... Burde nok sikkert hatt en egen profesjon på det. Så det jo selve lyden kan jo gjøres veldig bra, ikke sant? Altså det så mange muligheter. Så, men bare for litt det der med hvordan komme I gang også, det jo sånn, et av mine store sorger I livet at jeg begynte å kjøpe masse objektiver når jeg fikk mitt første speilreflekskamera, I stedet for bare å ha en 50 mm som jeg kunne ta portretter med og lære alt om lys og sånn. Så det litt det samme her, at hvis man bare begynner med de ekstremt enkle kameraene,
som nesten gjør alt for deg, så kan du lære alt om historiefortelling og ekstremt mye på dem før man da skal opp liksom og ha sånne gigantiske løsninger. Så det liksom litt sånn at liksom la seg utvikle med de ressursene man har da, ikke se etter alt det som mulig å gjøre faktisk. Mm. Men du var jo litt inne på det her med at fortellingen var viktig for deg som filmskaper. Hvordan interagerer det med interaktiviteten i prosjektene dine? Ja, så nå har jo ikke jeg gjort så mange prosjekter ennå. Men det jeg ser er jo det nettopp det at siden den følelsen av tilstedeværelse er så utrolig viktig i VR, så er det jo enda mer sånn at less is more der. Så jeg har sett en del sånne, alle som kommer til meg skal se VR hos meg, de har gjerne sett et eller annet før, og det er gjerne en berg- og dalbane eller lignende. Og da har jo alle en sånn historie om liksom den som var med og så det, som ble sjøsyk og ikke kom på jobb en uke etterpå. Liksom. Altså, så det er et eller annet med at den der, det bare å strippe det helt ned, og at du bare er til stede i et rom. Jeg har sett sånn, til og med tatt en del bare vanlige bilder, stillbilder, og gått rundt i de. Det er ganske virkningsfullt. Bare det, da. Mm. Så det, ja. Og da er liksom bevegelsen og utforskningen det som er det interaktive. Ja. Mm. Mm. Så det at fortellingen blir jo egentlig i utgangspunktet liksom mer tilstedeværelse, og så er det jo da å se hvordan kan du gjøre noe mer fortelling ut av da både lyd og voiceover, selve alt det rundt også. Jeg ser måten vi tar imot de som skal se opplevelsen. Det er fordel på et museum at du tar dem imot på en skikkelig måte, at de føler seg trygge. Fordi det er veldig få som har sett det faktisk, så liksom bare det å komme inn i det på en riktig måte, alt er en del av den opplevelsen. Og det er jo da å bare godta at fortellingen er liksom ikke en roman hvor du skal liksom fylle inn ekstreme rom, men det er liksom bare det lille å vite at du er på det stedet hvor Munch malte solen, og få oppleve noe av det han kanskje opplevde, det er kanskje nok da. Men la oss snakke mer om det med liksom installasjonen rundt, for det er jo det som er liksom fokus for i dag, er både det narrative i opplevelsen, men også det med installasjonen i opplevelsen, men også det rundt opplevelsen. Du snakket litt om at dere hadde vært på en festival og skapt det rommet der, og dere har museene. Vi kan kanskje begynne med deg som jobber med rom på alle måter. Hva tenker du? Jeg veldig glad i at du sa at dere hadde faktisk tatt dere brye med å digitalisere en stol og så bruke den samme stolen i VR-opplevelsen og det fysiske. Fordi det er jo noe jeg har sett som vi også gjorde med Tine AR-applikasjonene. Da. Det å prøve å lage et slags overgang mellom den fysiske virkeligheten som man er i nå og så skal man inn i en VR-opplevelse, den er utfordrende. Du kan tenke deg når du kommer inn i en VR-opplevelse, så er det jo så litt som å gå inn i en heis, og så kommer du ut i et rom som du ikke har noen aning om hva som er, hva er der inne. Ved å, på en måte, å knytte det sammen med noe fysisk du har i rommet her, så ja, skaper det et bånd da, inn i opplevelsen som jeg tror er nyttig. Da. Mm. Og det er jo apropos mange folk inn i sånne ting, og det har vært mye diskusjon av hva den hvordan skal du plassere deg selv i det rommet? Så man begynte egentlig med at man skulle se sin egen skygge. Så husker ikke jeg helt hvorfor man gikk bort fra det, men i hvert fall det med stolen ble liksom veldig klart. Og det er jo veldig fint når du kommer inn i rommet og ser stolen stå der, og så ser du maleriet, setter deg på stolen, og så kommer solen, og da, først da ser du egentlig det er den samme stolen. Så det blir som en sånn anker også for virkeligheten, ja, på en måte. Ja. Ja. Er det noen av dere som har eksperimentert med liksom å og endre virkeligheten mens brukeren er i opplevelsen? At man kommer ut til en annen type virkelighet? Jeg har ikke akkurat gjort det selv, men jeg tenker på et prosjekt som jeg da i farten ikke husker hva var for noe, som var vel i London under London Design Days for noen år tilbake. Der hadde man designet en slags sånn rakettmotor, da, så på en måte et slags kunstobjekt som du satte deg på. Og så hadde de på en sånn der subpack, som er en sånn, egentlig en subwoofer du har på ryggen, som gjør at du får liksom buldringen, sånn rakettmotor-type da. Og så med briller, og så hadde de designet en opplevelse hvor de da faktisk hadde brukt fotogrammetri, som du hadde brukt, og laget en digital replika av det rommet du var i. Og så når du satte deg på den rakettmotoren, så på en måte tok du av, og så liksom åpnet taket seg, og så steg du opp da. Så da hadde man jo tatt det
måtte et skritt videre da, på å få en slags sømløs overgang mellom det fysiske og digitale. Mm. Mm. Vi jobbet med, vår prosjekt gikk ut på å vise, eller, vise opplevelsen av Beethoven sine siste dager som hvor han hørte, hvordan han gikk for liksom, det å være døv til å på en måte høre litt mer. Så vår, det var med historie fra Cecilie Levi og Nadia Lipsing. Men vår, vårt mål med prosjektet var egentlig bare følelsen av hvordan er det å være døv, og hvordan begynner sakte men sikkert å høre igjen. Så vi hadde veldig fokus på at det visuelle ikke skulle ha så stor... det skulle ikke være sånn konkret at her var det et bord. Det skulle ikke være noe sånn tydelig. Det skulle være mer sånn abstrakt opplevelse av rommet også. Så vi var mye mer fokus på hvordan føles det rommet her, hvordan føles det. Selv om det var et veldig sånn prototype stadie, så var det, det den overgangen fra å ikke høre noe til å begynne å høre, og sammen med visuelle, hvordan går det så for å være mørkt og dystert til å bli sånn litt lysere enn, fordi da får du hørselen tilbake. Så jeg er ikke sikker om det var det du var ute etter for til det rommet, men det var virkelig følelsen av hvordan oppleves det å være døv. Så det er både fysiske, hva skal man si, både fysiske ting, men også fortellerelementene er helt annerledes enn i filmen, kanskje, hvor man har en annen type kontroll. Eller hva tenker du som er mest opptatt av fortelling? Jo, altså det er jo det som er den store forskjellen, er jo det at i film så kan, altså du er jo aktiv i film også. Altså, dere er jo også aktive, selv om vi bare prater forløpig, uten å stille spørsmål. Så det er jo ikke sånn at, man er, at det er helt totalt forskjellig. Men det er jo helt klart at, at regissøren har jo en ekstrem makt over fortellingen i filmen, mens man har mindre makt da i VR. Men man har jo også der mulighet til nettopp å flytte deg fra rom til rom, og det kan man jo velge å gjøre. Enten kan regissøren da velge at nå skal du flytte deg fra et rom til et annet, eller så kan den fortelle at du skal beame deg selv, ikke sant? Det er jo en del sånne muligheter. Og så er det jo da spørsmålet, hvordan greier du da å holde oppmerksomheten på det stedet i det rommet du har skapt, som er mest viktig da, hvis det er så viktig. Men som i solen hos oss, så er det jo veldig tydelig at det er jo ekstremt få som velger å begynne å gå rundt i rommet. De aller fleste velger å sitte ned, og du ser liksom der sånn som du har lyst til å gå bort og si, du kan faktisk snu deg rundt, altså fordi det er så mange som har fokus på at solen står opp da. Men da kan du spørre deg om bare den opplevelsen av at du er totalt omsluttet er nok i seg selv. Så det er liksom litt sånn at ja, du gir publikum et større rom av valg, og du gir fra deg makt som regissør. Men på et eller annet vis så velger liksom publikum i stor grad å gjøre det du har tenkt deg likevel, da, men med et større rom rundt seg. Liksom. Og det er jo det å lære noe om hvordan brukerne kommer til å bruke opplevelsen er jo en ganske viktig del av prosessen. Wenche, hvordan jobber dere med det? Jo, det synes jeg egentlig er veldig spennende, for vi har, i hvert fall på masteren vår, så har vi jo blanding. Nei, det var ikke så god blanding. Vi har noen spillstudenter, og så har vi flest film og litt lyd. Så veldig gøy når vi viste frem prosjektet vårt, hvordan folk reagerte med den testingen. Så som du sa, noen sitter stille og venter på at noe skal skje, mens de som er vant til spill eller VR, de begynte med en gang å gå rundt. De visste at nå skal vi bevege oss rundt, vi skal gjøre noe, mens de andre filmstudenter, beklager, de satt og ventet på at, ok, hva skal det nå? Hva er beskjeden min? Hva er det skal videre nå? Liksom. Det var veldig forskjell på hvordan seerne oppfører seg. Og så husk på at det er jo ikke mer enn 100 år siden man egentlig fikk film også. Og de første filmene ble jo vist i sirkustelt, hvor folk løp ut av teltet når toget kom kjørende. Ja. Den, det er konvensjoner både i fortelling, men også i publikums forventninger og kunnskap om. Ja. Kim, hva tenker du? Jeg var jo fortsatt inne på en del av den problematikken i prestasjonen. Jeg tenker jo at det som folk som utvikler software kaller jo det for brukertesting. Det er på en måte, ja, innenfor kino og film så har man vel kanskje sånne prøvevisninger, hvor man noen ganger ender opp med å endre filmen, hvis ikke det faller i smak. Ja.
utfordringen ofte jo at man legger disse brukertestene alt for sent da, I produksjonen, slik at det ikke får noen reell påvirkning på designen av den opplevelsen du lager. Da. Så det jo noe å ta med seg, at man må gjennomføre det. Hvis du skal treffe et spesifikt målgruppe, så få det inn tidligere eller enn senere. Men fortell litt om det. Hvor tidlig tester du da? Altså, du kan jo gjøre veldig mye ting med veldig enkle ting. Når jeg var på en design residency med noe som heter Frank Lloyd Wright's Falling Water Institute. Der lærte vi noe som heter brown boxing. Det lærte vi av et studio som I Philadelphia, da, som har jobbet med å utvikle en del VR-spill. Og brown boxing fantastisk lekfullt. Det I prinsippet at du tar papir, saks, fargeblyanter, og så bygger du I VR I en til en en del av interaksjonen din. Og så får du noen på teamet som har utviklet opplevelsen til å på en måte spille programvaren, til å gjøre ting. Så får du en vilt fremmed person gjerne, til å komme inn og skulle spille seg gjennom opplevelsen. På 2-3 timer da, så fikk vi bare masse tilbakemeldinger på hva som funket og ikke funket, og kunne gjøre justeringer. Og I løpet av en halv dag da, så hadde vi på en måte kommet veldig, veldig langt uten å investere masse ressurser I programmering, 3D-modellering, lyd, fordi vi på en måte gjorde det med papp og papir. Da. Mm. Det en viktig ting å huske på I film også, så pitcher man jo gjerne prosjektet x antall ganger. Og det jo sånn at du veldig ofte at du endrer jo ting med de responsen du får på pitchen også. Så det jo en, jeg vet det at, jeg sier det selv, at I film så har du ikke liksom noe egentlig brukertesting eller utvikling før da helt på slutten. Men det jo faktisk samtidig en sånn gjentagende utvikling der også, men ikke med det ferdige materialet da. Der har du jo litt større muligheter. Ja. Særlig I spill, kanskje, mens også I VR. Da. Mm. Mm. Og så litt som du var inne på med at man pitcher til konsulenter og gatekeeper og ikke til publikum. Ikke sant, stemmer det. Ja. Det mye det. Nei, det jo flere spilltestinger underveis når du jobber med spill. Det sånn viktig å vite om faktisk folk skjønner den mekanikken de skal innføre I spillet. Så var det noe det vi merket veldig godt på slutten av vårt prosjekt, selv om det bare var en prototype. Så var det den der, vi hadde satt opp hele scenen og var klart til å... Jeg hadde testet mange ganger selv. Jeg var på med brillene, de sitter jo konstant I brillene. Men når jeg skulle få noen andre som aldri hadde vært borte for til å gå banen min, så var det sånn, å nei, går du der? Ja, nei, det ikke der du skal. Så det var, ja, testing helt fra starten av med folk som aldri vært inne I det, egentlig kjempeviktig. Ellers så blir du ikke... Ja, de skjønner ofte ikke hva de skal. Ja. Og det ser jeg med vårt prosjekt også, at det liksom en litt sånn... forklaringer du må gjøre på forhånd. Men det egentlig mangler vi nok litt at det blir liksom litt for mye vi må forklare, for det noen sånne ting på slutten med glansfeldeffekt og litt sånne ting som du kanskje bør si på en litt sånn subtil måte, men det blir liksom fort for mye da. Mm. Så det liksom hvordan kan du greie nettopp å få egentlig relativt komplekse fortellinger sagt uten Ja. At det må sies. Uten bruksanvisningen på forhånd. Ja. Ja. Og det der med designerommet som du kommer inn I før du går inn I VR, kan jo også være en god hjelp. Ikke sant? Hvis man har en stasjonær utstilling, for eksempel, og setter forventningsnivået rett. Nå speider litt om det noen spørsmål fra publikum. Dere får bare kaste dere inn. Det finnes en mikrofon som jeg vil at dere skal vente på, sånn at alt kommer med på streamen. Ser ikke ut som at noen kaster seg inn. Men jeg vil gjerne prate litt om fremtiden til VR, for nå det 5 år siden Facebook kjøpte Oculus for $2 milliarder, og alle var sånn, nå løsner det konsumentmessig, nå skjer det ting her. Men vi venter jo enda på den konsumentrevolusjonen, selv om det skjer mye annet spennende. Hva tenker dere om, hva skjer med VR I fremtiden? Presidenten først da. Nei, VR her for å bli. Jeg tenker at det kommer bare til å bli bedre og bedre. Som det kan så fint nevnte, det kommer til å bli brukt I flere områder, som psykiatri, til å hjelpe folk og opplæring under ulike jobber og sånne ting. Så, hva som skjer, jeg veldig spent på. Men jeg tenker at det kommer bare til å bli bedre. Den her for å bli. Ja. Ja. Så din optimisme knyttet til det tekniske, kan man si? Ja. Ja, mulighetene blir større. Ja, det tenker jeg. Det
personer som sliter litt fortsatt med VR og den kvaliteten du har inne her med de pikselene og det, men jeg ser for meg at den, det ikke mange år igjen før den også forsvinner. Mm. At det som du har, ja. Det blir lettere for de, til og med de som blir sjøsyke, tenker jeg kommer til å få det lettere. Ja. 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 Nei, jeg ser jo helt klart, nå det spørsmålet også bare. Så, ja. Men jeg ser jo helt klart at den utstyrsbiten er jo ganske avgjørende. Og jeg ble påmint om hvor vanskelig lærerne hadde for å sette på videospilleren da vi var små. Men likevel så er det et eller annet med at, sånn som jeg føler jo at nå har jeg gjort det ganske mange ganger, men jeg må alltid forberede meg. Jeg hadde en test av utstyret i går. Og jeg kom liksom 2 timer før her i dag, bare for å være sikker på at alt fungerte. Mm. Og det trenger jeg jo ikke med den keynoten, ikke sant? Det er jo bare rett inn. Mm. Så det er helt klart det at det er ikke mye plunder skal være før du mister de aller, aller fleste. Mm. Så man trenger et sånt sett som man bare kan sette rett på seg, alt fungerer, trykk på knappen. Da kommer det nok til å ta ganske kjapt av, skulle jeg tro, altså. Mm. Fordi det er jo ikke så, de er jo ganske rimelige nå, og det har blitt ganske mye innhold etter hvert. Du tenker på sånn som Oculus Go, for eksempel? Ja, ikke sant? Ja. Ja, eller at du har en Samsung-telefon, så har du bare den der... Ja, det er vel Oculus Go, det kanskje? Nei. Ja. Da er det jo, da, hvis du allerede har telefonen, så er det bare en investering på 500 kroner, og det er jo relativt sett lite. Ja. Altså, det vi ser i dag er jo at investorer og til dels også altså Oculus, Facebook og Vive gikk veldig hardt ut og på en måte fikk oss alle, eller fikk mange til å tro at dette skulle gå veldig fort. Jeg begynte jo med VR i 95, så jeg var nok veldig mye mer nøktern om at dette kom til å ta veldig mye lengre tid, fordi kanskje den største utfordringen med VR at man forstår ikke VR og hvor revolusjonerende det er før man har prøvd det, og det er rett og slett ikke nok steder man kan prøve VR, og da kommer vi egentlig litt tilbake til et annet spørsmål som vi kunne snakket om, og det er, trenger vi ikke kanskje kinoer? Altså, film tok jo ikke av, film hadde jo aldri tatt av hvis det ikke hadde vært for kinoer. Jeg tror ikke vi får liksom millioner av headsets inn i hjemmet det første, altså. Mm. Eller hva tror dere? Ja, nå skal vi se. Vi begynner bak der, så får du mikrofonen senere, så du blir tatt opp. Ja, hvis det er noen som skal svare på det, så kan jeg jo gi frem av. Ja, vi har sikkert en mikrofon til. Hadde du et annet spørsmål? Jeg har et spørsmål. Jeg tenker på om dere har noen tanker rundt skole og utdanning i forhold til VR. Mm. Om det er noe dette med pensum, å få det inn eventuelt. Ja, kanskje dere har noen tanker rundt dette. Ja, men da kan vi pause den, og så kan du få svare på. Ja. Jeg hadde bare lyst til å legge et innlegg om at jeg kjøpte meg den Oculus Questen som kom nå. Og med den så har jeg kunnet ta den med meg til, rundt omkring og demoen til jeg tror sikkert demoen til 50 personer i løpet av en 2 ukers periode. Mm. Bare fordi at den er bare ta den med, sett den opp, ingen kabler, ikke noen PC. Og jeg tror at, ja, som du sier, ikke sant, det er et herk å sette opp, rett og slett. Men oppløsningen er god nok og sånn? Altså, ja, den er jo lavere enn på en PC-headset. Hvis det er noe, jeg tenker det at, for å være helt ærlig, min opplevelse, er det at, sånn som Nintendo har bevist, så er det ikke grafikken det går på. Mm. Det er tilstedeværelsen, og følelsen av at du trenger ikke å ha det fotorealistisk for å være, for å få den. Så det var det jeg ville si. Ja. Ja. Suspension of disbelief gjelder også for VR. Vil dere kommentere det, eller skal vi gå til utdanningsspørsmålet? Ja, altså jeg kan jo kort si på det. Det er ikke noe, jeg pleier å si litt om det når jeg snakker, at noe skal se realistisk ut er på ingen måte egentlig viktig, med mindre man kanskje jobber med kulturarv eller et eller annet og skal på en måte representere noe fra virkeligheten. Eller jeg sier ikke at det ikke er viktig, jeg sier mer at man kan godt ha noe som er abstrakt i VR, og du vil føre vel så stor grad av tilstedeværelse som noe som ser helt realistisk ut, da. Så som du sier, med Oculus Quest, som har en mye
mindre grafikkapasitet än en VR-PC så är man avhängig av på något lite enklare visuellt sett upplevelser då. Men det jag har lust att si är att det stora problemet med en så fantastisk hardware som Oculus Quest att det är nästan omöjligt för utvecklare världen runt att få publicerat den för Facebook Oculus sitter på den portalen och säger att först måste du lägga en pitch för vad du har tänkt att lägga och så ska vi godkänna den eller inte. Ja. Varför får du mikrofonen tillbaka? För utvecklare och för kanske konstnärer som vill visa projektet sitt så är det extremt lätt att sideloada in content på den. Så du kan det är kanske inte ideellt för att sälja något, men för att kunna ta med runt och visa folk vad du har lagt så är det extremt lätt. Ja, för en prototyp kan du göra det, men för en utvecklare som då vill bryta aulan och då riskerar du kanske att mista utvecklarrättigheter så man kan ju inte basera sig på det. Men vi gjorde det med den Samsung-telefonen och det funkade faktiskt bra det alltså. Vi hade med på South by Southwest och visade det till hela byrådet i Oslo och vi tog det med till Shanghai och grejer så det var liksom då gjorde vi det så enkelt som möjligt att vi hade inte den du har ju 6 degrees of freedom alltså du kommer väg där runt den då men det droppade vi för att göra det enkelt möjligt och så fick vi visen till många då så det funkade det men det var liksom avhängigt att jag hade sån bevarat roen när den där fallt ut och grejer så. Ja. Så man inte skruvar av telefon. Ska vi ta det utbildningsfrågsmålet vad tänker du om VR:s roll i utbildning? Där träffar du väl väldigt gott på panelen. För Kim du jobbar ju med kulturtanken och jag har haft projekt i skolsäcken då. Så det funkar ju sjukt bra, men jag säger jag var helt överraskad. Vi hade egentligen lagt upp sån att vi det vi sålde in var att visa den episoden om Munch-museet. Men visst vi fick färdig något på VR så skulle vi visa det också då, inte minst som en test. Och det var sån kjempesuccé alltså. För då fick man liksom den tyske informativa episoden som man satt och så på som lärarna var ju supernöjd med för det var ju pensum men på en mycket bättre måte. Och så fick man liksom det var ju kanske 10% av klassen som hade sett VR i det hela tatt. Och det är gärna en berg- och dalbana. Och så du fick liksom sån där verkligen den sån där förklarade känslan att man har sett något verkligt nytt då. Så det var jättegøy och vi ska ut med den nøyaktig samma projektet nå till nästa år. Då med färdig VR självfølgelig. Och kanske 2 stationer. Och som ni så i min presentation så är ju museet och kulturtanken har ju gått i samman om ett nytt program som går på det samma. Jag har en kamrat i Danmark som där har de fått mycket pengar från utbildningsdirektoratet eller sånt till att lage sånt ting i skolan. Forstått på han att det funkar jättebra. Han ska försöka utvidga det till resten av världen egentligen, men först Skandinavien kanske. Så ja, så helt klart alltså det är det jag ser som det liksom det första markedet, inte på grund av inte minst på grund av DKS då i Norge att de är helt superenkla att jobba med och slipper att förhandla på pris och det är liksom bara enten får du det in eller så får du det inte in liksom. Vi har ju alltså nu ska se var du ja, jag snackar ju för mig själv nu, även om jag jobbar 3 dagar i veckan i kulturtanken, men det jag kan säga att vi har ett klassesätt med Go som är tillgänglig då för turnering i DKS. Jag tror kanske att Oslo Havn är ett av de projekten som ska ut på det klassesättet. Det hade självklart varit fint om vi kunde haft lite mer avancerade klassesätt att sända ut som Oculus Quest, men det kan ju hända att det kan komma till vart. Det kulturella skolsäcken gör är ju att bringa professionell konst och kultur ut i skolan, så det handlar ju inte om utbildning i så måte. Det handlar inte om att bruka VR till att bli bättre, lära mer, men det för det är ju på något ett helt annat aspekt än och där är det ju jag vet inte om det är någon här från Vrinn eller från VR Education som kunde snackat mycket bättre om det, men det är ju intressanta projekt som är på gång där uppe i förhåll till att lage utdanningsmateriell i det här då. Och så har jag hört att skolbiblioteken är viktiga där och biblioteket alltså i små byar så är ju biblioteket och skolbiblioteket nästan ett av det samma.
Så der det ganske mange bibliotekarer som veldig på og ser liksom en mulighet for å være med på noe litt sånn interessant da. Så jeg har fått mange kommentarer på det når jeg har vært rundt i på Sørlandskysten om at det liksom, du må snakke med den bibliotekaren, de har liksom jobbet med dette her en stund og sånn. Så det hvis du vil på en måte gjøre noe som du kan nå ut til mange og kanskje også tjene penger på det, så tror jeg skole veldig bra altså. Var det svar på spørsmålet ditt? Da får du mikrofon. Jeg skal bare si ja. Ja. Ja, nei, jeg bare legger til at jeg ser på det som et veldig fint virkemiddel. Ikke minst det å... Det jo, finnes jo mennesker som aldri har sett havet, blant annet. Og det å lage en, hva skal man si, opplevelse av for eksempel havet, og føre det inn i et klasserom, det må jo være en veldig stor, men det er også en veldig flott opplevelse. Så det jo ting man kan, altså man kan rett og slett designe digitalt hva en man ønsker, etter ønske. Og det klart at man kan også putte inn en del pedagogikk og få handlingsutbytte da, av det man designer. Så ja, flott, men kult. Kult. Flott, takk. Takk. Det var et spørsmål til her nede. Ja, det en kommentar til det du sa om kinoer. Jeg vet at det var en kino i Amsterdam, en VR-kino, hvor man kunne gå inn og betale for en halvtime, og så fikk man ja, en del korte opplevelser. Men den har gått for gitt. Men jeg vet ikke om det hadde noe med innhold å gjøre, at kanskje den pakken man fikk, det var liksom sånn, sånn som man kunne kjøpe gamle video VHS, sånn, det dårligste man kunne kjøpe i en pakke, liksom. Ja. At man fikk dem... Men det andre jeg skulle si var noe som jeg strever litt med er dette med interaktivitet og fortelling. Jeg vet ikke om dere har sett The Crow? Jeg har det. Ja. Jeg har sett den på Oculus Rift, og jeg har sett den på The Go. Og jeg merket at jeg synes den var morsom på Oculus Rift, hvor man kunne gjøre litt forskjellige ting, man kunne lage litt vinter og så videre. Men så jeg den på Go, hvor det ikke er noe interaktivitet. Og da plutselig så jeg lag i historien, altså mer metaforiske elementer i fortellingen som jeg ikke hadde fått med meg da jeg holdt på å, ja, å vifte med kontrollerne. Da. Lurt på om det noen tanker om det. Ja, jeg sa vel forsovet det i presentasjonen min, at det er en slags knivegg du balanserer på i forhold til hvor mye interaksjon og hvor mye historiefortelling. Og VR er ikke alene om å ha den utfordringen. Du finner den i veldig mange spill som har mye på en måte, interaksjon og story. For eksempel Red Dead Redemption, da, hvor du løper rundt og er en cowboy eller en outlaw. Jeg har ikke noe godt svar på det, men det er jo ganske åpenbart. Dess mer interaktiv du blir, dess lenger tilbake forsvinner fortellingen, og dess mindre interaktiv du blir, dess sterkere står fortellingen. Ja, hva skal jeg si? Det en film, eller serie, den Carbon, ikke det heter? Gikk på enten Netflix eller HBO. Carbon? Det sånn, hva heter den? Ja, Altered Carbon, ja. Ja. Mm. Og det jo en film, eller serie, helt normal, men de bruker estetikken fra VR, ikke sant? Når man bretter ut VR, sånn som man så hos deg, så ligger sånn utover, og så bruker de også filosofien, altså at du kan gå ta på deg VR-brillene, og så går du inn i en annen verden. Det en supergod serie, jeg ikke sånn science fiction-fan, men den var liksom veldig bra. Og der også ser du, og der har du på en måte egentlig da tatt VR helt ut i film, altså det jo film. Men du på en måte får jo da alle nettopp de på en måte allegoriene som du tenker på når du ser en vanlig VR inn i det, så det liksom et eller annet med at det der med alt det som man for bare noen år siden ikke tenkte var mulig, at du kan være et annet sted enn du er, altså det ligger jo så utrolig mye bare inn i tanken rundt det da. Så det liksom ja at hvor langt man skal dra ting, det er jo også helt klart en diskusjon som jeg gjerne skulle hatt mye mer tid til å tatt da. Frem til nå så har det liksom vært nok med bare å få til noen prosjekter som blir bra og kunne vise frem det.
Men helt klart, det ligger utrolig mye interessant diskusjonsmateriale der. Jeg kaster meg inn også med en kommentar i forhold til, fordi vi snakker jo om det her med konvensjonen ikke helt satt, og når du snakker om dette med refleksjon og interaktivitet, så tenker jeg på spill som Forgotten Anne eller Brothers, som har på en måte, det har jo ikke noe med VR å gjøre, men det har, de spillene har klart å få spillmekanikken i seg selv til å ha en veldig viktig både narrativ og emosjonell funksjon når du spiller spillet. Og det er på en måte det også som man ser etter med alle nye medier, hvordan kan VRs unike mekanikk bidra inn til sånn at det ikke er liksom et valg mellom det narrative eller det interaktive, men at de tingene smelter sammen. Det var mer et innspill, ikke noe dere trenger å svare på det, hvis dere ikke har lyst. Mm. Er det flere spørsmål fra... Ser jeg at det lusker mikrofonen rundt her? Nei, nei, den ble bounced. Vi snakket litt om det her med, når vi begynte i dag, så var det flere i salen som hadde lyst til å begynne med VR. Hva tenker dere om liksom, er topp tre tips hvis man skal komme i gang? Og, du var litt inne på det, Christian. Ja, nei, som sagt, altså det med liksom fri seg fra utstyret, altså... Så vil man jo straks oppdage begrensningene, men liksom at man kan holde seg ganske lenge på... Jeg kjøpte jo det der sånn superenkelt sånn Samsung-kamera veldig tidlig, og hadde med ut på skitur, hvor vi liksom gikk gjennom sånn... Det var en veldig varm vinterferie, så vi gikk jo gjennom overvann på sjøen, sammen med sønnen min, og gikk over sånn der bro hvor du så elven fossende og sånn. Og det var jo liksom ganske gøy bare å lage de tingene der. Veldig, veldig enkelt. Ikke bare rett ut på Facebook, men funket som var det, egentlig. Så liksom, det var sånn der, det var gøy liksom bare å ha fått gjort det. Og det at man kan holde seg der en periode, og så kan man jo utvikle de der større prosjektene over tid, og se om det er mulig å pushe det så langt ut som mulig. Nå gleder jeg meg til å prøve den Tanyaen på Red-kamera, ikke sant? Og vi har sånn der gigantisk drone vi skal henge den ut under, men da må vi kanskje ha nok et kamera, da. Så det er sånn der... liksom hvor, det er jo utrolig hvor mye man kan investere, og det er gøy å se på de mulighetene også, men i hvert fall aldri liksom la utstyrsbegrensninger begrense det kreative. Da. Mm. Ja, jeg følger deg veldig på den. Jeg var i USA og hørte et foredrag av en av grunnleggerne, som heter 2-Bit Circus, som er en VR-arkade, eller det er ikke bare en VR-arkade, de har VR-spill, men de er også... klassiske andre ting også. Og noe av det han sa, det var at, som jeg tror er veldig sant, du må prøve å gjøre mye fort, og, altså fail fast er jo noe som startups i USA er veldig gode på. Altså, du må tørre å feile, du må tørre å prøve ting, og nettopp fordi det er så nytt, og vi har ikke etablert måter å gjøre ting på. Eneste måten du kan finne ut av hva som funker og ikke funker på, er jo bare å gjøre det. Så jeg har blitt inspirert av det til å prøve å liksom lage, etter å lage designe rom for VR, og så prøve å gjøre det på en dag, så lager jeg et rom, og så ser jeg, nei, det funker ikke, nei. Ja, ok, da går vi videre, så prøver vi noe nytt. Så det er det ene. Det andre er at jeg tenker at man må se eller oppleve mye VR. Altså, det blir litt sånn som... i filmens dager, man gikk fra teater til film, man må jo oppsøke de VR-opplevelsene som faktisk er lagd rundt der, og lære av de, og se på de. Nå er jo ikke alle tilgjengelige på disse butikkene, men de som er tilgjengelige, bør man i hvert fall investere tid i å oppleve. Mm. Ja, jeg følger deg opp på det. Den er jo å komme fort ut, for det var, jeg følte det var noe vi... hang litt etter på vårt prosjekt. Vi kom for sent inn i programvaren. Vi jobbet jo i Unreal Engine, jobbet med 3D og skulle bygge opp, og personlig skulle jeg ønske jeg hadde startet nesten der med en gang, bare for å få en følelse av hvordan er det å være i VR, hvordan er det faktisk å jobbe i VR, hvordan er det å bruke VR da, som kjempegodt tips å se mye VR, men hvordan jobber man i det? Så som du sier, du må bruke 360-kamera, du må bruke det, sammen med jobber du med 3D da, du må inn i programvaren og feile, gjøre dumme ting. Og den der teste med andre også er noe jeg, en av viktige tips jeg kan gi, liksom, test med så mange du kan. Men virkelig begynne å jobbe, hvis du er filmfotograf da, og du skal jobbe med
3D, du må jo inn og sjekke hva de her programmerene snakker om, få liksom forståelse for de andre feltene også innenfor i det samme prosjektet. Snakke samme språket. Vi hadde jo en komponist også, og vi satte oss inn i Unreal Engine samtidig, og det var mye lettere for oss å samarbeide, for vi lærte det samme språket, selv om vi var helt forskjellige steder i prosjektet. Da. Ja. Dere som studenter jo kjempeheldige, fordi det jo egentlig nesten ingen penger i den industrien i utgangspunktet. Jeg tror til og med de som kuraterte det greia nede i Venezia, sånn, holdt på i mange år nå, jeg tror nesten ikke de fikk noe penger for det. Det var sånn de fikk lov til å bruke navnet, ikke sant, som jo veldig fint å være på Venezia-finalen, men de måtte skaffe alle pengene selv for å få satt opp tingene. Så det sånn, det ekstremt lite penger der, og det da at dere har muligheten til å ha alle ressursene på huset. Mm. Det jo helt unikt at man kan liksom få sånn skikkelig forsprang før man må ut i verden og betale for det. Da. Så, og hvis man da kan være en sånn gruppe som liksom begynner å få til ting, så tror jeg det ligger ganske kjapt muligheter når man ferdig, og da har man virkelig sånn fortrinn som kreativ, da, at man kan noe om det. Ja. Mm-hmm. Nå ser jeg at Elin Festøy har forlatt oss, men hun har jo tatt initiativ til en VR-lab også som skal foregå nå i oktober. Er det noen av dere som er involvert i den? Du er litt. Ja, jeg var faktisk også initiativet sammen med henne. Så, ja. Ja. Kanskje du kan fortelle litt mer om den? Ja, det kan jeg gjøre. Det var rett og slett da Tom Goblin Millen, som dere så med de VR-brillene foran solen. Vi var liksom the EU guys i Austin, så snakket vi egentlig litt videre om hva vi kunne gjøre. Dette var vel ikke, jo det var i fjor faktisk, så kort tid siden. Og så var de også da i Bergen, som vi tok tråden videre, og der var også Elin. Og der jeg litt tilbake på det med hvordan få til et prosjekt, fordi jeg tenkte hun en riktig dame å snakke med, fordi hun har gjennomføringskraft. Og så i tillegg så har du jo det med Hedmark Oppland, som har veldig fokus på VR. Da. Så hun tok egentlig ballen videre, kjente også godt han Tom og Mark, som driver, nå har jeg glemt hva den heter, Oxygen Lab eller noe sånt. De har gjort mye sånn kuratering og labber på VR. Så brukte vi litt tid, var i samtale med Oslo Pix på det, og NFI var involvert fra tidlig. Så var det allerede et initiativ fra dette her, fra Sefima. Vet jeg at Fredrik Graver hadde de samme kontaktene. Så var det litt sånn der, ting bare oppstod. Heidegger. Ja, og så, ja, ikke sant? Heidegger. Må lese Heidegger nå, sign on sight. Og så ting bare oppstod, og så var det, men da veldig viktig, ikke minst at Elin vant den BAFTA-prisen. Fordi da var det liksom sånn, wow, nå må vi virkelig satse her, så... Jeg tror det var etter det at det virkelig tok av, da. Mm. Men da lå liksom tingene klart, så da har de jo tatt veldig initiativ. Alt sammen er jo nå finansiert fra det NFI-level, Rune, og så er det stort sett ting fra Oppland, Hedmark. Ja. Og det skjer jo der oppe. Så det viser jo også igjen det med hvor viktig det er at det ligger en slags sånn kompetanse i bånd, da, et sted. Mm. For det er jo heller ikke så dumt som tips til hvis man vil i gang å være med på liksom en lab eller et hackathon eller en jam som har VR som tema. Ja, og tanken der er jo nettopp at man skal lage noe. Så det er også han Mike Robbins som har vært med og som har vært regissør på Solen som er med der. Og så tror jeg han Gabo Arora skal også være med. Det er litt sånn spørsmål som har jobbet for FN i mange år med VR. Faktisk med penger fra Norge, så det er litt morsomt. Men det blir sånn veldig sånn hands-on lab. Har jeg skjønt? 16. til 22. oktober, og så skal prosjektene vises på den Nordic VR. Ja. Ja. Så man kan søke enten med prosjekt. Du bør søke med, du hadde jo et prosjekt på gang, hadde du ikke det? Så det er jo typisk noe du kan søke med. Ja, du sa det bra. Eller at man kan bare være med og lære, rett og slett. Da. Vet ikke, Rune, har du noe mer info? Den er utsatt tidligere, står det litt tidligere, så... Bare en ny opplysning om søknadsfrist, for den er endret i dag, så den nye søknadsfristen er 23. september. Ja. Hvor kan man finne informasjon om dette? Man kan finne det på for eksempel Facebook på den norske filmskolen sin side, eller NFI Lab sin Facebook-side, og det kommer også nyhetsbrev fra Norsk Filminstitutt. Og, ja. Og, det begynner å spres fra nå og utover. Og labben heter... Off-pist lab. Lab.
eller virtual storytelling ja. Etter Off-Piste. Mm. Ja, da har alle hørt det. Fint. Det flere spørsmål fra publikum? Ja, det var to til. I forhold til dette med finansiering og støtte, det noen navn som man kan kontakte? Eller noen tips? Cecilie Stranger-Torsen, ikke det bra navn der? Ja, hvis man, hvis man holder til i Oslo eller Viken-regionen, så kan man jo søke tilskudd fra regionalt filmsenter i tillegg til, Norsk Filminstitutt, når det gjelder mer sånn narrative opplevelser. Så da må du gjerne snakke med meg om det. Okay. Så, jo, så vil jeg sende ballen til Christian når det gjelder de mer kommersielle tingene som du allerede har vært inne på. Mm. Jo, men jeg kan si at på, nå det jo mer og mer som blir bevisst på det, så du har jo da i Norge, som noen vet, ikke alle, men du har jo både filmsenteret, hvor jeg vet at nå plutselig neste søknadsfrist så det mulig å søke Sør-Norsk Filmsenter for eksempel også på det. Andre i Hamar-området, hva heter det, Østnorsk, de har jo vært på det i mange, mange år. Men så i tillegg så har du det som heter sånn regionale filmfond, hvor du egentlig kan søke både sånn soft money, som du ikke må betale tilbake, men også investeringspenger har de mye av. Der de veldig på det, at de skal gi ut til interaktive ting, fordi de ønsker å bygge business. Hos NFI kan du søke både på kortfilm, i hvert fall i prinsippet. Jeg søkte med den solen og var i hvert fall shortlista på det i en runde. Eller da interaktive produksjoner, eller dokumentar faktisk. Så det er liksom, høre litt med dem. Og så er det sånn, jeg vet at Elin var innom Fritt Ord, eller de var innom Østnorsk, og fortalte da om det der My Child Lebensborn, som jo et typisk Fritt Ord-prosjekt. Så de vil nok veldig gjerne gi til et VR- eller interaktivt prosjekt nå. Og så har du jo typisk alle sånn som... jeg skal søke Innovasjon Norge nå andre runde, altså sånn bedriftsutvikling innenfor sånne ting er mulig. Sånn type kommuner og sånn. Hele Oslo byråd er jo hvert år på South by Southwest i Austin. Altså sånn, han, hva heter det, han, businessministeren, altså alle de, altså veldig mange av dem da, ikke alle, men mange. Så det er liksom veldig sånn bevissthet blant politikerne, mer blant dem egentlig enn blant filmfolk. Om muligheter her, nettopp fordi det er, liksom, altså, det er jo veldig klart at det er en forretningsmulighet der. Også hvis vi nå går bort fra fortelling, altså inn mot olje og gass, og opplæring, arkitektur, alle sånne ting. Så egentlig er det litt sånn å være litt kreativ på det, rett og slett. Kringkasterne er jo ikke veldig på, det virket som de ville være det, men det, de hoppet av det, og det tror jeg er naturlige årsaker. Men så vet jeg jo da at sånne museer og sånn, de kommer nok nå til å... Du kan ikke søke museet, men du kan gå sammen med et museum om noe de er interessert i, så kan man sammen søke alle de fondene de kan gå inn på. Kulturrådet er jeg ganske sikker på vil kunne gi støtte. Ikke gitt meg ennå, men de kan. Ja. Man kan også, hvis man igjen går sammen med en kulturinstitusjon... søke om støtte inn i kulturtanken. Da. Ja, nemlig, ja. Ikke så veldig mye penger, men noe er det. Mm. Så det er også interessant. Jeg tenker også at det er internasjonale muligheter, men det sitter nok litt lenger inne. Der det er litt som høna og egget, at du må helst ha noe å vise til. Selv er jeg med i noe som heter Kaleidoskop, som et funding-nettverk og et, hva skal jeg si, et omreisende festival for VR-opplevelser. Og der, når man først kommer inn der, da, så kan man publisere prosjektene sine og få investorers øyne på prosjektet. Da. Men først må man liksom komme gjennom nåløyet, da, i og med at det sånn invite only. Men jeg vet også mange som har, sånn som den i Venezia, så har du jo det sånn lab opp mot festivalen. Og det ikke sånn supervanskelig, altså det selvfølgelig, du skal jo ha noe trykk, men det ikke sånn der ekstremt vanskelig å komme med der. Altså hvis du har et sånn all right prosjekt, så... Den lab-tankegangen inn mot både støtte og lære mer om det, den ganske smart. Da. Så hvis man for eksempel på den der laben nå på Pellestova, så kan man kanskje komme langt nok da, til å søke en sånn type sånn internasjonal lab. Rebecca har vel et eller annet. Og der er det liksom veldig bra folk som er med. Da. Fordi det er sånn ting jeg holdt på med sånn cross-media og sånn før dette. Og i film så er det jo veldig sånn, liksom,
alle de store ute etter pengene og får pengene. Men her liksom alle I litt sånn der, hvordan skal vi få dette til? Så det mye mer sånn samarbeid I utgangspunktet. Det liksom ikke rød løper du satser på. Det liksom mer sånn, sånne labber sånn litt sånn ute I utgangstrøkene liksom. Så det gjør at det blir veldig lett å komme I kontakt med veldig bra ressurser da. Så det sånn, gjør det utrolig morsomt å være en del av. Og vi veldig heldige I Norge at det faktisk da relativt sett lett å få sånn reisestøtte og støtte til den typen sånne labber I hvert fall. Kanskje litt vanskeligere å få de store pengene til selve prosjektet. Og så det dyrere med programmerere og sånn, men det jo da neste utfordring da, når man har først kommet et stykke på vei. Men det jo mulig å sette sammen team som utover Norges grenser også da. Selv så jobber jeg med et prosjekt nå hvor jeg fant en utvikler I Australia som hadde spisskompetanse innenfor AR, som var liksom veldig smal, det var veldig få mennesker, det var ingen I Norge jeg kunne gå og snakke med som jeg visste hadde erfaring på akkurat det. Så det jo selvfølgelig, jeg har jo jobbet med internasjonalt prosjektet før, når vi gjorde de to tiende AR-appene, så hadde vi programmereren satt I New York, og technical director satt I Sydney. Så hadde vi tre tidszoner, så det mulig. Og så det jo masse ressurser I Norge, det må vi ikke glemme. Altså, det sitter jo både Ali her og Keith. Jeg kjenner ikke alle, men så liksom, og det jo den Facebook-siden deres.